Ja, da ber jeg representantene finne plassene sine. Da er forhåpentligvis nesten alle på plass. Beklager. Jeg så på plassen hans Roar Veiseth som var tom. Men det var, han var ikke så langt etter inn. Da er vi samlet til ny samling i dag. Det er få endringer fra i går. Hildur Falmyr er innvilget permisjon, og i hennes sted møter Signar Berge. Og Trine Hallem har tatt plass, og vi er dermed fulltallige, og jeg erklærer dagens ting for satt. Dagen i dag starter opp som annonsert med tre interpellasjoner. Og førstemann ut, det er Randi Dille fra Senterpartiet, som har en interpellasjon, og taletiden for fire minutter. Vær så god, Randi. Vi har sendt en interpellasjon om økt avgift på diesel, konsekvenser for næringslivet og veiutbyggingen i Nord-Trøndelag. Gjennom behandlingen av det reviderte statsbudsjettet i 2014 ble det vedtatt et forslag fremmet av Høyre og FRP-regjeringen om å fjerne mulighetene for avgiftsfri diesel, og om det innføre en avgiftsøkning for diesel som, da har vært, som til nå har vært avgiftsfri. Finansminister Siv Jensen ønsker å fylle opp statskassa med 655 millioner kroner. 300 millioner ønsker hun å ta gjennom avgiftsøkninger på avgiftsfri diesel. Det skal også hente 70 millioner kroner fra avgiftsøkninger på oppvarming med oljefyr i private husholdninger. De som blir hardest rammet og som til nå har kunnet benytte seg av avgiftsfri diesel, er de som har holdt på med næring, spesielt landbruket, entreprenører, anleggsmaskinene og andre motorredskap, og båtene, havflåten vår. Nord-Trøndelag har vært hardt rammet av stormene Hilde og Ivar. Vi har mye vindfall i skogen som nå må røddes opp. Store areal ble rammet. Men det er ikke så mye av den skogen som står tett og veldig godt tilgjengelig. Det er et vanskelig og møysommelig arbeid som nå pågår for å få rødda opp. Med vindfall i vanskelig terreng og med liten inntjening kommer kostnadsøkninger på grunn av avgiftsøkninger på diesel på toppen av det som allerede er i lite lønnsomme drifter. I skogbruket har vi til nå hatt en positiv og en felles dugnad for å få til større avvirkning på grunn av at industrien trenger skogsvirke. Og da må vi beholde hele verdikjeden i regionen. Og på tross av at vi har hatt liten inntjening i alle ledd, men med en god forståelse for at næringsgrunnlaget og ringvirkningene som skogen gir. De største næringene i Nord-Trøndelag er basert på høsting og forvaltning av naturen med salg til hele verden. Alle disse produksjonene trenger transport enten til industrien, slakteri eller direkte til markedene. Det at vi har hatt avgiftsfri diesel har vært en motivasjon og styrking for muligheten til å skape arbeidsplasser i distriktene. Fylkeskommunen har også store veiprosjekt på gang i Nord-Trøndelag, og som vil bli berørt av dere her. Ikke minst fylkesvei 17-prosjektet. Statens veivesen har kostnadsberegnet hele prosjektet, og det har startet opp med bygging av tunnel og skjæring på Bangsund. Prosjektet har vært til behandling i kommunestyrene, og de berørte kommunene og partene har vært igjennom hvilke delprosjekt som skal prioriteres ut fra de prosjekterte kostnadene. I fylkesvei 17-prosjektet har vi allerede fått uventet kostnad på grunn av en liten utgling ras i Bangsundsvingene. Og det er heller ikke avklart hvordan det skal finansieres. Derfor har jeg to spørsmål til fylkesråden for samferdsel og miljø. Spørsmålet 1 er hvordan vil fylkesrådet arbeide for å redusere kostnaden for Nord-Trønders næringsliv, industri og landbruk av vedtaket for økt dieselavgift som foreslått av Høyre- og FRP-regjeringen? 2. Ser fylkesråden for samferdsel og miljø en risiko for at de utarbeides nye kostnadsoverslag både for fylkesvei 17-prosjektet og andre investeringsprosjekt i regi av Nord-Trøndelag fylkeskommune som følge av økt dieselavgift,
og kan de generelle anbudsprisene fra entreprenørene bestå? Vil det også være en risiko for at det høyere anleggskostnadene som følger av disse konsekvensene, at det rokker ved fordelingene på 40-60? Ja, fylkesråd Tor Erik Jensen, vær så god. Fylkesordfører, det er vel nærmest umulig for oss her å behandle enkeltelementer av den samlede statlige skatte- og avgiftspolitikken i forhold til den interpellasjonen her. Men jeg skal gjøre et forsøk. Jeg har forstått det slik at begrunnelsen for endringen i denne avgiften er ønsket om en økt avgift på miljøskadelig drivstoff, altså en såkalt grønn skatt. Og jeg vet at en økning i mineraloljeavgiften ikke var noe som regjeringen la fram for Stortinget, men som kom på bordet under behandlingen av revidert budsjett, statsbudsjett i Stortinget, og noe som da alle partiene på Stortinget, unntatt Senterpartiet, slutta seg til. Men denne avgiftsøkningen rammer riktig også anleggsdiesel til traktorer, skogsmaskiner og anleggsmaskiner, og noen må altså dekke den avgiftsøkningen. Bonden kan på kort sikt i svært liten grad velte kostnaden over på kundene gjennom økt pris. Om dette vil bli en del av et fremtidig jordbruksoppgjør, vet ikke jeg. For entreprenører kan den økte kostnaden over tid dekkes opp gjennom økt pris til kunden. Vi som fylkeskommune må regne med økte entreprisekostnader. Jeg tror at noe av den økte kostnaden kan entreprenører og andre hente inn gjennom mer effektiv kjøring, såkalt økokjøring, som omfatter alle faser av det å utnytte en motor, samt god planlegging. Mange undersøkelser viser at det er 15-20% drivstoff å spare på mer effektiv kjøring. Det er kanskje mulig å se på om vi gjennom arbeidet med den nye klima- og energiplanen, og da i nært samarbeid med næringen, kan få til et utviklingsprosjekt, som legger opp til systematisk opplæring i økokjøring for alle typer entreprenører i Nord-Trøndelag. Greier vi å effektivisere kjøringen for næringsutøverne, samtidig som vi reduserer klimautslippene, er det god klimapolitikk som det kan og bør satses på. Så er svar på spørsmål 2. Maskinentreprenørenes forbund mener at endringer i offentlige avgifter som inntrer etter at entreprenører inngav sine tilbud skal kompenseres av byggherre. MEF mener at det er gode grunner for at dette skal gjelde da dieselavgiftsøkningene er uforutsett. Statens vegvesen uttaler at alle våre kontrakter av noe varighet har reguleringsklausuler, bygget på de indekser som Statistisk sentralbyrå lager. Og de har da betydelig innslag av transportkostnader og økte priser på transport som følger av økte avgifter på drivstoff vil da bli fanget opp direkte av de her indeksene. Økt dieselavgift medfører noe økte kostnader for pågående entrepriser. I nye anbud vil entreprenørene legge inn virkningen av dieselavgiften i anbudsprisen. Dieselavgiften vil på sikt kunne effektivisere drivstoffforbruket på anleggsmaskiner, noe som kan motvirke noe av kostnadsøkninga. Så over til fylkesvei 17-prosjektet som det snakkes om konkret. Det jobber så fort som det lar seg gjøre å få en tilstrekkelig plangrunnlag for å komme ned på 10% kostnadsusikkerhet, som er kravet for å få behandlet en bompengesøknad. Selv med 10% usikkerhet vil en måtte ta høyde for betydelig større kostnadsendringer enn virkninger av en endret dieselavgift. Til å håndtere kostnadsusikkerhet er det innført kuttlister i prosjektet, som betyr at enkelttiltak blir sanert for å tilpasse aktivitet og budsjettramme. På den måten kan man også håndtere eventuelle konsekvenser av økningen i dieselavgiften. Jeg synes ikke det er grunnlag for å be fylkestinget revurdere rammene for prosjektet nå. Delingsnøkkelen for finansiering av tiltakene på fylkesvei 17 er fastlagt av fylkestinget. Prisstigning og utvikling av avgifter er noe som en må regne med i slike prosjekt. Enten dette kommer gradvis eller i form av et sprang, må det være naturlig å ta utgangspunkt i at 40% av kostnadsveksten belastes fylkeskommunen, 60% dekkes av trafikantenes andel. En eventuell ny vurdering av delingsnøkkelen
må skje som ledd i fylkestingets behandling av bompengesøknaden. Jeg ser ikke avgiftsøkninger alene som en grunn til å ta opp delingsnøkkelen til vurdering. Takk. Takk for det, Randi Dille, vær så god. Ja, fylkesordfører. Jeg synes det var et veldig godt svar som fylkesråden har kommet med. LL uttrykker mine bekymringer i forhold til næringsliv, spesielt landbruk, men også næringslivet. Og jeg tenker bare på Norske Skog Skogn, som har vært, for det har vært en dugnadsinnsats i skogbruket over lengre tid, for å greie å bevare den industrien vi har. Så hvis dette her kommer på toppen, så håper jeg at fylkesråden kan ta med seg dette her og jobbe opp imot regjeringen, for å se om man kan greie å få gjort noe med det. Vi andre har jo jobbet imot våre regjeringer hver runde, så nå ser jeg det opp til de nye koster som skal ned og forhandle. I forhold til spørsmålet 2 på veibygging, så sier jo i svaret at her vil det være utfordringer, og det var det som vi var kjemperedd for da vi holdt på med prioritetslista. Fordi at noe av det første vi skal da begynne oss å se på er bort på Vellamelen og nede i Sprova for å få den avkjørsla. Så hvis det blir sånn at dette her gir en høyere kostnad som må ut på ny anbud, og det ligger inne her at de da vil bli tatt innenfor rammene, så vi har en stor utfordring i forhold til de kommunene som har forpliktet seg. Et forslag på forslag til et vedtak som går litt på det her 40-60, men også som går på den her kostnadsbiten, for jeg tror den vil være nå til det viktigste når vi nå skal gjøre, fordi at om vi får den her avgiftsøkningen, så tror jeg det er viktig for oss å opprettholde det som vi har vært enige om i prosjektet. Så jeg fremmer et forslag om at vi ser på det her, og vi som du gir i svaret, skjer også litt i forhold til investeringsmidlene 40-60, men også skjer på kostnadsoverslaget om vi er nødt til å om rammer her må opp etter hvert. Så her blir det sendt ut et forslag til vedtak. Takk. Takk for det. Det åpnes opp for debatt. Det er en som har tegnet seg så langt, men det kan være flere. Det ser det ikke ut til at det er. Dermed så gis ordet til Ola Morten Teigen. Vær så god. For øvrig så er det mitt forslag at vi legger opp til å avstemme de forslagene som kommer frem. Det er jo allerede fremmet forslag i denne saken, at vi tar det som første post etter lunsj, for da får gruppene anledning til å diskutere gjennom saken. Så det er i hvert fall utgangspunktet at vi tar det umiddelbart etter lunsj. Vær så god, Ola Morten Teigen. Takk for det. Jeg synes jo det var noen interessante vinklinger i denne interpellasjonen. Men jeg er i hvert fall helt sikker på at karakteristikkene av Siv Jensen, finansministeren, ikke stemmer. Jeg tror ikke det er noe ønske fra hennes side å fylle statskassen mest mulig, og at det er det som er bakgrunnen for innføringen av denne avgiften. Jeg er faktisk helt sikker på at hun fryser nedover ryggen av å måtte gjøre dette. For dette her er det først og fremst Venstre som skal ha og som skal få æren for å kalle det det. Det var, som fylkesråden var inne på, en del av forhandlingene i Stortinget. Og nå kan jo vi alle ha forskjellige utgangspunkt, men noen har faktisk programfestet og ønsket denne avgiften, noen av oss har det ikke. Så jeg kan jo bare få bekreftet at det er ubehagelig å bli tillagt ansvaret for dette her, selv om man har medansvar når man sitter i regjering og når man er en del av et flertall som inkluderer all unntatt ett parti. Vi har små ambisjoner i forhold til å fylle statskassen, men politiske forlik, tror jeg, og Senterpartiet er godt kjent med etter 8 år i regjering. Jeg tror ikke man er fornøyd med det som skjedde i forhold til rovdyr. Jeg tror ikke man er fornøyd med den nedgangen som har skjedd i antall bruk under Senterpartiet sine 8 år i regjering, eller? Noen kameler må man svøl, og her var en ubehagelig stor en, men det er fortsatt sånn at man må gjøre det. Men som rådene er inn på, det er i stor grad sluttbrukerne som forregninger, så lenge alle konkurrenter får de samme like vilkår. Det er en rettferdighet i det i hvert fall, tross alt. De som er hardest rammet, som fylkesråden også var inn på, det er bønder. Det er fordi at de er innlåst i et system med sterk planøkonomisk karakter.
som gjør at de ikke kan ta ut mer inntekt i markedet gjennom pris, fordi at den allerede er bestemt. Det er jo til og med bestemt hvor mye de skal lage, så jeg skjønner at problemet blir stort der. Det er jo noe vi bør vurdere når vi kikker på systemet. Kanskje skal man endre på det. Og skal vi ta opp avgifter i denne salen, så kan vi ta opp ting som virkelig monner noen ting. For eksempel arbeidsgiveravgift, en skatt på det å ansette folk og ha folk i arbeid. Eller momsen som ble innført for en, som en midlertidig ordning for å finansiere statlige merutgifter. Ikke så veldig midlertidig, vi har den enda. Og så kan man jo heller stille spørsmål tilbake til Senterpartiet. Har man vurdert å gjøre noe med det som virkelig har noe å si for veibygging i Norge? Som for eksempel planleggingsprosess, der vi er verdensledende. Altså i lang tid da, ikke i effektiv tid og effektiv veiproduksjon. Eller innkrevningskostnader som man ser i bomselskapene. Der enkelte bomselskap innkrever på en sånn måte at man faktisk koster mye mer for veien enn det den bør gjøre og det den faktisk gjør. Fordi at man innkrever bompenger ineffektivt, dyrt og dårlig. Mange plass. Det er ting som kunne ha hatt noe virkelig betydning. Den økningen her gir ikke de store utslagene for våre veiprosjekt i realiteten. Takk. Da sier vi takk til Ola Morten Teggen. Og så er det litt uklart for meg om Mildred Ramberg-Røtte var om en replikk. Det var det det var. Vær så god. Fylkesordfører, Venstre vil informere om at biodiesel er unntatt denne avgifter, og nå må Nord-Trøndelag ta tak og få produsert biodiesel her i fylket. Takk for det. Da går vi over på neste innlegg, som er fra Thomas Iver Hallem. Vær så god. Taletiden i forbindelse med ordskiftet er som øvrige saker. 3 minutter. Vær så god. Ja, fylkesordfører. Jeg må ta ordet, for jeg synes jo det er interessant å se øvelse i fraskriving av ansvar i forhold til regjeringspartiene våre og hen omgangen hen i dag. Første som skjer i forhold til Fremskrittspartiets inngang på det. Og at da partiet som har da vært veldig opptatt av skattelette, da er det første man er med og bidrar til, er skatteskjerpelse, som gjør at vi får økte kostnader for sluttbruker, altså bilisten i Nord-Trøndelag, gjennom økt antageligvis da, at det blir mer bompenger som krever inn, eller at det blir mindre vei, så er det ganske utrolig at man på mange måter da toer sine hender og gir ansvaret over til Venstre, og på mange måter da ikke tar ansvar i forhold til den posisjonen man har i landet med å ha finansministeren. Det er interessant, og det skal bli artig å følge hvordan FRP nå legger opp retorikken i forhold til den politikken de står inn på i regjering, og i lys av det vi ser av medieoppslag med at man har oppover sentrale FRP-politikere for å da tydeligvis skal ha en spesialordning for hvordan man skal finansiere Fylkesvei 17 på en helt unik måte. Det skal bli interessant å se på den måten FRP går fram på, og i stedet for å på mange måter innså det at man ikke har antageligvis da lyktes i sin politikk i regjeringen så langt. Ja, replikkordskiftet er i gang. Ola Morten Teggen, vær så god. Fylkesordfører, det er jo interessant at representanten Hallem ikke fikk med seg at jeg bekreftet at vi har ansvar fordi at vi sitter i et flertall i den saken der spesielt. Spesielt stort flertall der da. Så vi har ansvar for det, men det er klart noen partier har det programfestet og ønsker det her innført. Noen av oss er dessverre tapet en dragkamp i Stortinget. Sånn er det, og spesielt fornøyd med å få lov til å legge til at jeg er for å ta noen av de positive sakene, at vi med kun 16% oppslutning klarer å begynne å rive bomstasjoner i det hele landet her, få til en av de sakene vi lovde. Det er positivt, og det er jeg veldig glad for. Og den muligheten har vi aldri hatt hvis vi ikke har tatt noen av de tapene. Som Senterpartiet er veldig godt kjent med, for eksempel når det gjelder rovdyr og når det gjelder nedgang i antall bruk i landet her, som de har ansvar for i en flertallsregjering. Takk. Thomas Iver Hallem, vær så god. Ja, fylkesordfører, jeg har jo ønsket at samme effekten har kommet til Nord-Trøndelag med at man har startet og fått ned kostnaden, som for eksempel gjennom å rive ned bompengeprosjekt. Da kunne man jo starte med å gjort at den økonomiske situasjonen, for eksempel for Fylkesvei 17, har vært bedre, ikke verre med en kostnadsøkning med den avgiften som FRP har påført oss.
Ole Morten Teigen, vær så god. Fylkesordfører, siden jeg ikke hadde noen spørsmål i forrige innlegg eller forrige kommentar, så kan jeg stille det nå. Er det sånn å forstå at representanten Hallem stiller seg positivt til at vi inviterer samferdselsministeren i lag for å få til en dugnad for å rive bomstasjoner i Nord-Trøndelag, så skal jeg stille meg først sammen med Hallem for å få til det. Takk. Thomas Iver Hallem, vær så god. Ellers så går antallet i replikker fra samme person snart ut. Ja, jeg tror det også. Jeg synes det at FRP i spissen kan legge opp et opplegg for oss, så vi får komme og høre på hvordan det skal gjøre oss, og det møtet stiller jeg gjerne opp på. Takk for det. Da var det ikke flere replikker på saken, og fylkesråd Tor-Erik Jensen har bedt om ordet. Vær så god. Ja, fylkesordfører, enhver regjering må ta ansvar for de beslutninger man gjør, så det la slå fast det. Det tenkte jeg si litt nærmere om det i forhold til den bekymringen av Randi Dille fremme, og i forhold til også et eventuelt forslag. Hvis vi tar nå fylkesvei 17-prosjektet, da, som koster statsberegnet til 1,8 milliarder, og vi snakker om at vi har jobbet oss ned gjennom fra kommunedelplan og ned til reguleringsplanen nå etter hvert, ifra pluss minus 40% usikkerhet med kostnadene, og skal ned til pluss minus 10%. Og jeg må si at det er jo de anleggskostnadene som vil ha den, desidert største betydningen på de fremtidige, altså den sluttkostnaden på dette her. Vi har altså mye kvikklære i Nord-Trøndelag, det er mye geotekniske undersøkelser, det er mange prosjekt her som kan bli utrolig mye kostbarere på grunn av kvikklære vi har i Trøndelag. Og hvis du da gjør et regnestykke, bare vente litt og Randi Dille blir ferdig å prate med Bjørn Harald Gram, så der kunne jeg fullføre resonemanget mitt til interpellanten. Hvis du gjør et regnestykke da, at i dette tilfellet at drivstoffskostnaden da, på en del anleggsmaskiner øker 10%, og vi vet kanskje at drivstoffskostnaders totale andel av anleggskostnadene på fylkesvei 17-prosjektet kanskje utgjør et sted mellom 1% eller 5%, så vil det i hvert fall oppe i mitt hode bety at en 10% økning av den dieselavgiften her kanskje medfører inntil en 0,5% kostnadsøkning på hele prosjektet. Så det er ikke der som er utfordringen for å komme i land med de totale kostnadene og om man skal fordele 60-40% og så videre. Det er faktisk terrenget og geoteknikken og de terrengforholdene som gjør at vi har den største usikkerheten. Så mitt anslag er at det blir noe økte kostnader som en konsekvens, men kanskje i størrelseorden under 1% av de totale kostnadene. Takk for det. Da har representanten Randi Dille bedt om ordet. Vær så god. Fylkesordfører, jeg må råslå meg noen gang med... Når vi setter litt i lag, så beklager jeg det. Men i forhold til det du tar opp, så er vi klar over at vi holder på å jobbe for å finne de fra 40% usikkerhet ned til 5 og 10. Men det vi ser er jo det at fordi om kostnaden blir sikrere, så blir de mye lavere. Og det er det som er utfordringen av hele prosjektet. Og jeg vet ikke om vi skal bruke bare fylkesvei 17-prosjektet, for det vil gjelde alle veiprosjektene som da er inn her. Men klart det at vi som setter litt lenger nord, og ønsker oss hele traséen og hele den veien her. Så vi er kjempeopptatt av det som vi skal da greie å få til. Og det har jo rundt på en usikkerhet til, så vil jeg bare nevne det. Og i forhold til Teigen, så må jeg bare liksom få svare opp litt grann i forhold til, jeg setter jo med et litt grann, ikke inhabil i her saken her da, men i et bomprosjekt, og klart det at alle utviklingskostnadene i veiprosjektene, i bompengegreiene går til fordeling, all utviklingskostnadene går til fordeling på bomveiselskapene. Om det ikke kommer oss til gode, men hele landet til gode, så er hver enkelt med på å betale det. Bare til informasjon. Takk.
Takk for det. Thomas Iver Hallheim har bedt om ordet. Vær så god. Ja, fylkesordfører, hvis prosentregningen da, til Jensen er noen under ute fra budsjett, så er det jo 19-10 million som nu kommer i økning til prosjektet. Og da er det da Jensen sin medisin at hen med entreprenørene kjører mer kostnadseffektivt. Alternativet er jo da at fylkestinget får kostnaden eller bilistene. Så det er noe greit. Takk. Takk for det. Tor-Erik Jensen, vær så god. Fylkesordfører, jeg svarte på interpellanten i forhold til om dette, denne kostnadsøkningen vil ha betydning for å måtte komme tilbake til fylkestinget med en sak på det, og det synes jeg at det, dette, denne avgiftsøkningen alene ikke er nok til at man kommer tilbake til fylkestinget, eventuelt å be om mer penger til prosjektet, eventuelt å vurdere kostnadsfordeling av 60-40%. Det var det som jeg svarte på. Takk for det. Da anser vi den interpellasjonen som ferdigbehandlet, og vi går på neste interpellasjon, som er fremmet av Kjersti Tommelstad fra Sosialistisk Venstreparti. Vær så god, Kjersti. Takk, fylkesordfører. Det kunne jo vært interessant å fortsette den debatten om vei, for den var morsom, og det kommer vel flere muligheter til det, men jeg må rose Randi Dille for å ha tatt opp det problemstillingen, for jeg tror ikke vi er ferdige med den enda. Men så til interpellasjonen. Bjørnbo sa en gang at det er to typer lærere som man ikke må utvikle i skolen. Og det er pedanter og byråkrater som er humørløse lærere uten overskudd og glød. Bakgrunnen for den interpellasjonen her, det er da stadig avisoppslag om de politiske debattene om drømmelærerne. Hvor mange vil legge forholdene bedre til rette, helt til vi kommer til lærernes arbeidstidsavtale. Og en hel profesjon reagerer nå kraftig. Og spørsmålet er da, fylkesting og fylkesordfører, om vi er på ville veier i den saken. SV er helt enig med KS sine mål, men tiltakene slik de nå er utformet, de ser ut til å ville skape mer byråkrati, mindre tid til elevene og svekke fellesskolen i et stadig fattigere Nord-Trøndelag. Kan vi som politikere og arbeidsgivere i Nord-Trøndelag si at dette vil utvikle lærerne og deres arbeidsmiljø? Vil det gi en bedre skole? Hvilke konsekvenser vil en sånn strukturendring medføre? SV er bekymret fordi vi ikke vet konsekvensene av de tiltakene som nå ligger på bordet. Derfor så ønsker vi tiltak som stimulerer lærernes glede, og da må vi satse på tillit, utvikling og pedagogisk frihet. Og det er en glede vi for øyeblikket ser ut til å være med på å drepe. For øyeblikket skaper dagens arbeidsgiverpolitikk store konflikter, og lærernes reaksjoner på den digitale plenen på forslagene som nå er ute har vært kraftige. Mange ser ut til å vil slutte i et yrke hvor rekrutteringsbehovene er store. De sentrale elementene som skaper sterke storm, de handler om å strekke ut arbeidsåret og fjerne sentrale bestemmelser. Og en tro på at en styrking av styringsretten vil gi en bedre skole. En tro man kan stille spørsmål ved, og som man ikke har bevis for. Mange skoler har i de siste årene benyttet seg av mulighetene for fleksibel organisering, og skoler har endret seg. De fleste lærere er i dag på skolen mesteparten av dagen. Så det er ikke sånn at lærerne lenger går hjem klokka 12 som noen ser ut til å tro. SV er ikke naive. Vi vil at det skal skje endringer, og det må skje endringer i lærernes arbeidstid. Men vi mener at det må skje på andre måter enn det nå legges opp til. Fordi at gjensidig tillit i samtaler fungerer at skiller bedre for å skape endring på et område man ønsker å utvikle forhold videre. Da vil det bli brukt mye mindre tid på irritasjon og på sinne. Og i dag brukes det masse tid på det. Og hvem er det som taper når lærerne bruker masse tid på det? Jo, det er elevene. Fordi lærerne er opptatt med andre ting enn det de skal.
For dere som var på samhandlingsreformen, så hørte dere statsrådsjefen vittne om hvordan, eller kommunikasjonsdirektøren, fortelle noe om hvordan produktiviteten til folk går ned når du utsetter dem for så store endringer og så massive måter. Det grunnen til at SV i dag løfter opp denne interpellasjonen her. Fordi vi ønsker en arbeidsgiverpolitikk hvor kreativ arbeidsglede og ikke pedanter eller byråkrater det som får tida, men elevene og deres hverdag. Takk. Takk for det, og interpellasjonen rettet til fylkesrådsleder Anne Marit Mevasvik. Vær så god. Fylkesordfører, Fylkestinget vedtok senest i desember 2012 for vel et år siden en omforent arbeidsgiverpolitikk i et enstemmig vedtak. Fylkestinget som alle vet, den formelle arbeidsgiver for alle våre 1700 ansatte. Og vår interesseorganisasjon KS har ansvar for å utvikle arbeidsgiverpolitikken på mange områder. Forhandlinger med arbeidstakerorganisasjonene på sentralt hold KS sitt ansvar. Det nå klart at partene ikke har lyktes med å bli enige i forhandlinger om ny arbeidstidsordning for undervisningspersonalet. Særavtalen vil nå gå inn som en del av hovedtariffoppgjøret 2014. KS forhandler på vegne av medlemmene etter grundige medlemsprosesser, der også fylkeskommunen invitert til å delta. Vi uttaler oss til KS årlig i forkant av forhandlingene. I tillegg samarbeider vi med KS i Nord-Trøndelag og kommunene i fylket om en felles uttalelse til KS. Fellesuttalelsen legges frem til debatt og vedtak på det årlige arbeidsgivermøtet i KS Nord-Trøndelag. Vi nå i en forhandlingssituasjon, og jeg finner det ikke riktig å gå inn i en debatt om særavtalen og detaljene i den, så lenge partene i forhandling. Takk. Takk for det, Kjersti Tommelstad. Vær så god. Ja, takk for svaret, fylkesrådsleder. Hadde forventet det svaret, og hadde en viss grad forståelse for det svaret. Det jeg kanskje også hadde forventet hadde vært hva Nord-Trøndelag vedtok som fylkesting i forhold til hva var vår ønske for arbeidsgiverpolitikken. Jeg har gjort litt research på det området der, og så vidt jeg finner ut så det vedtak gjort i 2009, som de offisielle politiske vedtakene. Det kan hende jeg ikke har funnet alle vedtakene, men det ligger altså da 5 år tilbake i tid. Så det synes jeg hadde vært ordentlig at fylkestinget hadde vært informert om de vedtakene som fylkestinget, eller på en måte fylkesrådet, gjorde som innstilling til strategikonferansen. Samtidig, fylkesordfører, så finner jeg det vanskelig at vi skal sitte musestille som politikere, fordi KS på nåværende tidspunkt i forhandlinger. Fordi at det her et sentralt spørsmål i den norske skole. Og som politiker så kan jeg ikke abdisere på bakgrunn av en spørreundersøkelse som har vært sendt ut i løpet av den våren, ut fra e-post mottatt fra styreleder og administrerende direktør i KS i år. Jeg finner det krevende, og jeg skulle ønske at det hadde skjedd på en annen måte. Og hvis da vedtakene som ligger til grunn for politisk beslutning ble fattet i 2009, så var det før folk i denne salen var valgt inn i forhold til dette spørsmålet. Og det da utfordringen. Jeg hadde egentlig ikke tenkt å løfte inn KS i debatten, for jeg synes KS sine organisatoriske prosesser hører hjemme i KS, og da i strategikonferansen som i mars, etter hva jeg husker. Men siden fylkesråden tok det inn, så velger jeg å svare i forhold til det. Men jeg hadde håpet å få et svar på hva som var fylkeskommunen sin arbeidsgiverpolitikk og ønske på det området her, for det synes jeg har vært interessant å få frem. Jeg har et forslag til vedtak, nettopp for å ikke blande meg inn i detaljer som går i forhold til det som skjer, men for å få løftet debatten. Og forslaget til vedtak det som følgende. Nord-Trøndelag Fylkesting ber KS i sine forhandlinger sørge for at elevene får mer tid til elevene og ikke mer tid til systemene. Og to. Fylkestinget ber fylkesrådet utvikle tiltak som stimulerer arbeidsgleden hos nordtrønderske lærere. Takk. Takk for det. Før vi går videre
I debatten omkring saken så ønsker jeg å gi en liten orientering omkring formalitetene. Det jo nevnt både av spørrer og av fylkesrådsleder eller interpellanten I den sammenhengen, og fylkesrådslederen var inn på det formelle omkring saken. Og veldig enkelt sagt jo det formelle det at vi som arbeidsgiver har delegert forhandlingsretten til KS, og som akkurat nå I en forhandlingssituasjon. Det problematiserer I vesentlig grad det å føre, etter min mening, både å føre en debatt på saken og aller mest å gjøre noe vedtak. Så når representanten Kjersti Tommelsa også fremmet et forslag til vedtak I saken, så kommer det til å bli avvist utifra bestemmelser I kommuneloven som ser at møteleder kan avskjære muligheten for avstemming av en sak som blir fremmet uten at den saksforberedet. Ja, eller gått gjennom det ordinære system. Det kan møteleder gjøre, og det kan en tredjedel av forsamlingen gjøre. Så jeg annonserer allerede at det forslaget som fremmet kommer sikkert til å bli avstemt. Og jeg oppfordrer også representantene I den videre debatten til å ta hensyn til at det også faktisk går an, selv om det formelt sett ikke noen hindring for det, så går det an å snakke seg inhabil inn I en sak. Det skal mye til at fylkestinget gjør, men de kan jo ha det I bakhøyet. Og da kan jeg referere det som talerlista så langt. Da talerlisten som følger. Det to personer som står på den foreløpig. Anne-Marit Mevasvik, fylkesrådsleder, slipp det først, og så det en Ståle Busch som kan gjøre seg klar. Vær så god. Fylkesrådsleder, jeg vil gjøre et forsøk på å svare på det som interpellanten spurte om når det gjaldt vår politikk og forholdet til KS. Nå det jo sånn at Nord-Trøndelag fylkeskommune står bak det som bestemt I KS I Nord-Trøndelag, og det stemmer at de beslutningene om akkurat det her med arbeidstidsavtalen går tilbake til 2009, så har jo forhandlingene knyttet til det pågått I mange år, og det har vært flere runder, Og man har fra KS Nord-Trøndelag sin side ikke gitt noen nye signaler, så man står ved de signalene man ga I 2009. Og jeg kan referere hva de punktene inneholder. Der står det at intensjonen med gjeldende arbeidstidsavtale var blant annet utprøving av nye måter å organisere arbeidstiden på gjennom lokale avtaler. Dette har ikke ført fram. Ny sentral arbeidstidsavtale må omfatte de større endringer enn ønsker på arbeidsgiversiden. Årsverket bør fordeles på flere uker, minimum 40 uker. Det en hemsko for utviklingen at undervisningspersonalets arbeidstid inneholder tre ulike elementer. En mer enhetlig arbeidstidstenking nødvendig. Hele arbeidstidsavtalen bør forenkles. Det det som står I det vedtaket som ble gjort I 2009, og som man står ved fortsatt. Takk. Takk for den oppklaringen. Ståle Busch, vær så god. Fylkesordfører, jeg håper at Sosialistisk Venstreparti tar opp denne saken ved en senere anledning, fordi at det en viktig sak, og det jo riktig at Fylkestinget bør ha en klar mening, men det blir helt feil å ta det på det nåværende tidspunkt, I og med det at vi midt I forhandlingene. På det grunnlaget så ønsker Fremskrittspartiet ikke hverken å være med I debatten om interpellasjon, eller å votere over eventuelle forslag, men vi ønsker at partiet tar opp saken når muligheten byr seg, sånn at vi får spille inn det her til vår organisasjon KS. Takk. Takk for det. Da har vi ikke flere på talerlista. Kjersti Tommelstad ber om ordet. Vær så god. Fylkesordfører, jeg takker for svaret fra fylkesråden I forhold til KS sitt vedtak I 2009, og det jo det som da blir utfordringen I den saken. At det det vedtaket som da vår politiske arbeidsgiverpolitikk på nåværende tidspunkt. Og I det vedtaket det som jeg var så vidt inne på I fremlegget, det en del synsing I forhold til
hvilke endringer det har skjedd og ikke skjedd i skolen. Når det gjelder da FRP sin oppfordring, så utfordringen at ja, jeg kunne gjøre det for, på vegne av SV. Men problemet at da har du sannsynligvis fått vedtatt den endringen i mellomtida, og da har det blitt en permanent endring av lærernes arbeidstidsordning i skolen med de konsekvensene det innebærer. Så jeg opplever da, fylkesordfører, at vi handler på bakgrunn av en tro som vi ikke vet konsekvensene av. Og det i en evidensbasert tilnærming til politikk i forhold til veldig mange områder. I det tilfellet her har vi ikke det. Takk. Takk for det. Og det siste innlegget synes jeg veldig tydelig bekreftet at henne var et innspill i en pågående forhandling. Og det ikke flere som har tegnet seg, og vi anser saken som avsluttet. Da har vi en interpellasjon. Den av Camilla Vågan fra Senterpartiet som fremmer. Vær så god. Fylkesordfører, jeg fremmer en interpellasjon som handler om kvalifisering av flyktninger til arbeid og utdanning. Bosetting og integrering av flyktninger i et samfunnsansvar mange kommuner i Nord-Trøndelag bidrar til. Kommunene har plikt til å legge til rette for introduksjonsprogram som igjen skal gi grunnleggende kvalifisering for arbeid eller utdanning. Kvalifisering til arbeidsliv og utdanning er veldig viktig for å kunne lykkes med integreringen. Fylket vårt har stort behov for kvalifisert arbeidskraft. Det å utvikle modeller som kan bidra til å kvalifisere flyktningene til det arbeidskraftbehovet som eksisterer og som bare blir større, vil være av stor betydning. En stor andel av flyktningene som kommer hit har lite eller avbrutt utdanning, hvor mange også er analfabeter. Formell arbeidspraksis er også mangelfull, og etter at de er bosatt i en kommune, skal de da kvalifiseres til arbeid eller utdanning i løpet av 2 år. Her så møter flyktningene et krav om grunnskolekompetanse, som er inngangsbilletten til videregående opplæring. Det betyr at de etter 2 år på introduksjonsprogram hovedsakelig kan gå ut i jobber som kun er for ufaglærte. Men vi vet at antall jobber i Norge som ikke krever noen kompetanse er sterkt synkende, og de fleste yrkene som har et stort arbeidskraftbehov krever kompetanse minst på fagbrevnivå. Så hvis flyktningene da skal ha like muligheter som andre innbyggere til å få jobb, må de derfor satse på en utdanning. Og det er her vi møter kjernen i problematikken rundt innvandring, integrering og kvalifisering. De aller fleste som er på et introduksjonsprogram og i dette løpet passerer eller enn 25 år når kompetansen er oppnådd. En av hovedutfordringene for å gå over til videre utdanning er da de formelle kravene som stilles til å kunne tas opp til videregående skole. Personer som over 25 år har rett til videregående utdanning gjennom voksenopplæringen. Den voksenopplæringen som vi har i dag innebærer kun få timer med undervisning, med forventning om at teorien i hovedsak tilegnes gjennom selvstudiet. Erfaringen viser at det da er kun de sterkeste som har mulighet til å gjennomføre teorien. Og i dagens utdanningsmodell er det jo i tillegg et krav om at voksne må ha enten 4 års praksis i 100% som voksenlærling, eller 5 års praksis i 100% som praksiskandidat, noe av det færreste har muligheten til. Det er derfor et behov for å gjennomføre en radikal endring med tanke på hvordan kvalifiseringen skal foregå. Så lenge kravet for alle i introduksjonsprogramdeltakere er å gjennomføre grunnleggende kvalifisering for arbeid eller utdanning på kun 2 år, må vi kunne få realisert alternative praktiske utdanningsløp som fører fram til fagbrev eller kompetansebevis. Nøkkelen for å lykkes med det er at de ulike kvalifiseringsaktørene som er kommunen, fylkeskommunen og NAV, samarbeid sterkere enn i dag og starter tidligere ved bosetting i kommunene.
Det må ses på muligheter for å få opprettet et praktisk opplæringsløp som i stor grad foregår i bedrifter, og som kombinerer teori, praksis og norsk opplæring, og som starter allerede i introduksjonsprogrammet. Spørsmålet til Fylkesråden for utdanning blir om hva kan Nord-Trøndelag gjøre for å bidra til at flere flyktninger kan kvalifiseres til arbeid og utdanning, og mener Fylkesråden at det kan utvikles et praktisk utdanningsløp i samarbeid med bedrifter for å gi flyktningene tilstrekkelig faglig kompetanse. Takk skal du ha. Fylkesråd for utdanning og kultur, May-Britt Lagesen, vær så god. Fylkesordfører, jeg takker for spørsmålene som omhandler sentrale utfordringer for Norge og fylket vårt. Spørsmålene favner vidt, og premissene i spørsmålet ligger i stor grad hos kommunene. Jeg vil i svaret mitt ikke skille mellom flyktninger og andre minoritetsspråklige. Jeg vil også undersøke innledningsvis at minoritetsspråklige ikke er en homogen gruppe, men derimot en mangfoldig gruppe. Jeg vil først redegjøre for hvem som gjør hva i denne sammenhengen, og legge størst vekt på det vi i fylkeskommunen har et ansvar for, både for voksne og unge minoritetsspråklige. Kommunene har ansvaret for introduksjonsprogrammet, som det er sagt, og norskopplæringen for dem som har rett til det, samt grunnskoleopplæring og eller realkompetansevurdering av de fagene for dem som måtte mangle det. Kommunene i Nord-Trøndelag målretter introduksjonsprogrammene for minoritetsspråklige med opplæringsplan i retning av et framtidig yrke. Introduksjonsprogrammet sikrer deltakere både en opplæringsplan og kjennskap til norsk arbeidsliv, i tillegg til lønn stønad. Tall fra IMDi viser at over 70% er i arbeid eller i opplæring etter gjennomført introduksjonsprogram i Nord-Trøndelag fra 2012. I dag foregår det en rekke gode utviklingsprosjekt for minoritetsspråklige i mange kommuner i Nord-Trøndelag. Det gjelder blant annet Namsos, Grogn, Verdalen, Levanger og Nærøy og Vikna. Fylkeskommunen har ansvar for videregående opplæring for ungdom voksne i ordinært opplæringsløp. Det inkluderer ansvar for bedriftsopplæringer for lærlinger og lærekandidater. Elevene kan få vedtak om spesialundervisning og eller særskilt språkopplæring. Opplæringsloven gir elever med andre morsmål enn norsk rett til særskilt norsk opplæring til de har tilstrekkelig kompetanse til å følge ordinær undervisning i norsk skole. I inneværende skoleår får 316 minoritetsspråklige elever opplæring i de videregående skolene i Nord-Trøndelag. Cirka 40 av dem går i innføringsklasser der fokuset er på basiskunnskaper. Videregående opplæring for voksne innebærer komprimerte løp uten spesialundervisning og eller særskilt språkopplæring og real kompetansevurdering innen videregående opplæring, og det er her jeg oppfatter at interpellanten er veldig tydelig. Det er ikke lovfastet rett til spesialundervisning og eller særskilt språkopplæring i voksenopplæringen, det er nettopp sagt. I Nord-Trøndelag gir vi imidlertid ekstra støtte til den gruppa som etter testing av norskkunnskaper er funnet å ha svak kompetanse. Samlet utgjør denne støtten i dag økonomisk 3,5 millioner kroner. 122 voksne minoritetsspråklige deltar i dag på målrettet tilrettelagt utdanning via voksenopplæringen. I all hovedsak får de støtte til å styrke norskopplæringen, språkforståelsen og bruken av faguttrykk, spesielt innen yrkesfaglige utdanningsprogram. I tillegg veiledes og oppfordres de voksne til å ha en arbeidsplass, praksisplass, for å kunne få god språktrening og mulighet til å se teoretisk opplæring i praktisk anvendelse. Utdanningsdirektoratet utvidet våren 2013 tilskuddsordninger for lærlinger og lærekandidater under 25 år med særskilte behov. Det er også å gjelde lærlinger og lærekandidater under 25 år med svake norskferdigheter og kort botid i Norge. Tilskuddsordninger skal bidra til å finansiere kostnader som ikke dekkes av ordinære tilskudd til lærebedrifter. Tilskudd skal stimulere lærebedriftene til å gi flere minoritetsspråklige mulighet til å oppnå en fagutdanning eller deler av en fagutdanning, slik at de lettere kommer ut i det ordinære arbeidslivet. Karrieresenteret i Nord-Trøndelag gir bistand til skoler og samarbeidspartnere. Det ble i 2013 gjennomført 118 veiledningssamtaler med personer med minoritetsspråklig bakgrunn, og 130 fra hele fylket deltok i gruppesamtaler i samarbeid med flyktningetjenesten, opplæringssenteret, ungdomsskole og NAV. Kompetanseheving i veiledning av minoritetsspråklige er
er etterspurt i skolene og blir hovedtema på fylkessamling for rådgivning høsten 2014. Det er viktig at også fylkeskommunen bidrar til å legge grunnlaget for det fremtidige målbildet, behov og utdanningsløpet tilknyttet introduksjonsprogrammet. Nord-Trøndelag fylkeskommune deltar i et tverretatlig arbeidsgruppe med representanter fra fylkesmann, IMDi, NAV, flyktningetjenesten og kommuner. Dette er bredt sammensatt med målgruppe for de voksne minoritetsspråklige. Målet er å gi flere muligheten til å videreutvikle sin kompetanse gjennom å bedre overgangen til videregående opplæring, legge til rette for en god integrering og opplæring gjennom videregående opplæring, samt å kvalifisere for en jobb i arbeidslivet. Karrieresenteret i Nord-Trøndelag har fått pilotprosjektmidler for å utvikle modeller for karriereveiledning for deltakere i norskopplæringen. Offentlige etater, videregående skoler og næringslivet i Namsos deltar i det. Konklusjon. Jeg mener at vi har gode virkemidler for at enda flere skal kunne kvalifisere seg til arbeid og utdanning. Vi har tiltak som legger til rette for praktiske utdanningsløp i samarbeid med bedrifter. Vi har samarbeidsfora, samarbeidsavtaler, prosjekter og forsøk. Samtidig er det sånn at ordningene vi har kan utnyttes bedre og gi større effekt. Spesielt ønsker jeg at arbeidsgiveren i fylket, både offentlige og private, tar et enda større ansvar for denne gruppa. Det betyr at jeg ikke ser behov for ytterligere tiltak, men samtidig ser et potensial for et enda bedre samarbeid mellom de ulike instansene. Tusen takk. Takk skal du ha. Utrolig kan forme seg hvis de snakker fort nok. Camilla Vågan, vær så god. Fylkesordfører, jeg takker så mye for svaret. Og jeg synes fylkesråden svarer veldig godt opp med et sterkt engasjement for saken, og det er jo det som er viktig her. Det pekes på at det er en del ordninger, eller modeller, eller prosjekter som er gjennomført i Nord-Trøndelag også. Og det som slår meg, det er det at ja vel, vi har tiltak, vi har måter å gjøre det på forskjellige skoler og på forskjellige plasser. Men da er det viktig å kunne dra ut erfaringer fra hvordan det her blir gjort rundt omkring da, og løfte opp på en måte til fylkeskommunalt nivå, sånn at det kan bli mer allmennyttig for alle på introduksjonsprogram i Nord-Trøndelag. Der mener jeg at Nord-Trøndelag fylkeskommune har en rolle da, til å på en måte bringe opp de erfaringene og finne måter å gjøre på det som fungerer, som kan gjøre felles for alle og ikke bare på noen enkelte skoler. Så det kan være noe å ta med seg videre. Videre så registrerer jeg jo at fylkesråden avslutter med at det må jobbes mer med det her, og at hun viser til at det er fora i dag hvor man jobber tverrfaglig, og hvor det her kvalifiseringsaktørene som er kommune, fylkeskommune og NAV og IMDi møtes for å utvikle samarbeidet. Og det, derfor så mener jeg at de utfordringene som skisserer i interpellasjoner må løftes opp på nytt i de foran, sånn at man spisser røsten sin og ikke minst spisser stemmen sin i forhold til å sette fokus på det her og på nasjonalt nivå. Så i den forbindelse vil jeg gjerne frem et forslag som lyder som følger at fylkestinget ber fylkesråden sette et sterkt fokus på denne problematikken i de eksisterende foran for å styrke introduksjonsprogrammet og løfte temaet opp på et nasjonalt nivå. Det må arbeides videre med å samle erfaringer fra eksisterende modeller og prosjekter, sånn at de tiltakene som fungerer godt kan utvikles og gjøres til allmenne tilbud for alle i introduksjonsprogrammet i hele Nord-Trøndelag. Takk skal du ha, og det åpnes for debatt. Jeg ber om at de holder handa opp en stund, sånn at det er noe med rekkefølge nå som de er kjent med, så vi gir ordet i rekkefølge i henhold til vanlig prosedyre. Jeg har i hvert fall registrert tre hender. Og vi har en liste som vi følger, og så er det fortsatt anledning til å tegne seg, men da kommer de etter i den rekkefølgen de tegner seg. Første innlegg får vi fra Erik Fløan. Vær så god, og Kjersti Tommelstad kan gjøre seg klar. Fylkesordfører, jeg synes det var en veldig god redegjørelse fra fylkesråden på fylkeskommunen sette ansvar på det her området, og
tiltak som jeg allerede har. Det jeg har lyst til å komme med egentlig mer en, ja, skal vi kalle en personlig refleksjon rundt det. Jeg tror uavhengig av de tiltak som både kommunene, fylkeskommunene og staten har, så handler det veldig mye om holdningene fra det samfunnet som møter innvandrere når de kommer til Norge. Uansett om det dreier seg om arbeidsinnvandrere, asylanter eller flyktninger, men kanskje spesielt det siste. Gerhard Hedskog, tidligere utenrikskorrespondent for TV 2 i USA, han har en glittrende bok som heter «For innvandrernes supermakt». Og der beskriver han blant annet Bantu-somalierne, som er en liten forfulgt gruppe fra Somalia som inntil borgerkrigen på begynnelsen av 90-tallet fungerte som en slags slavekaste i det samfunnet. Noe som vil si at de da havna ganske langt ned på den sosiale rangstigen da borgerkrigen brøt ut. Det endte med at de aller fleste av dem havna i flyktningeleirer på grensa til Tsjad og en del andre land i det sentrale Afrika. Og ettersom det internasjonale samfunnet i veldig liten grad ønsket å ta imot denne gruppa, så sa til slutt USA seg villig til å ta imot dem. De aller fleste var analfabeta, hadde ingen utdannelse, og de fleste kunne heller ikke klokka. Den type enkle ting. I USA så ble de møtt med, eller i Arizona, så ble de møtt med det prinsippet at de skulle ut i arbeid fra dag 1, uavhengig av engelskkunnskaper. Fordi at de aller fleste var fullt i stand til å utføre enkle oppgaver, og de kunne ta engelskkurs parallelt med å ha den jobben. De aller fleste av engelskkunnskapene kom uansett gjennom det å ha en jobb. Og etter hvert så han det at det sivile samfunnet også stilte opp gjennom frivillige, ofte fra ulike kirkesamfunn, som så at de hadde en del til felles med andre religiøse, til tross for forskjellen i tros- og livssyn, som kom inn i heimene, hjalp med lekselesing og praktiske ting, som for eksempel det å betale strømregninger, som selvfølgelig ikke har noe forhold til hvis den har levd så å si hele livet i en flyktningeleir. Så jeg tror kanskje er det noe å lære av innvandrernes supermakt allikevel. Takk for det. Kjersti Tommelstad, neste. Takk for det, fylkesordfører. Jeg vil rette ros til både interpellanten som løfter opp tematikken og til fylkesråden sitt svar. For begge to setter på dagsorden et tema hvor vi har en del krevende utfordringer. Og det blir jo litt fristende da, å rose Namsos litt da, et øyeblikk siden det er noen der jeg kjenner best resultatene, fylkesordfører, som har en gjennomføring på å få folk ut i arbeid på 68%, som vi hadde som sagt nylig denne uka som gikk. Men allikevel, til tross for så gode resultater i Namsos på det området, på introduksjonsprogrammet, så har vi allikevel utfordringer videre med nettopp å få folk i jobb. Representanten fra Høyre var inne på det her med arbeid og hvor viktig arbeid er. Og på det området tror jeg at fylkeskommunen kan være med på å prege holdninger hos arbeidstakere ved å løfte opp og sette fokus på det her og ivareta praktiske erfaringer på tvers. For det jobbes jo godt i mange kommuner, og det kan jo være tilfeldig at det er Namsos som har så gode resultater akkurat nå, men det må få oss fram og opp, for det allikevel så sliter man med å få folk i jobb, og språkkunnskapene er for dårlige. Men når det gjelder at det finnes ressurser, så er det jo helt klart, og helt enig med representanten fra Høyre, at det gjør det. Men vi har så ulike kulturelle forståelser på noen områder, at vi må være villige til å gå inn i og diskutere de kulturelle forståelsene. Og da tror jeg med det at vi må bli kjent med hverandre på mye mer personlige måter. Og da har jeg lyst til å avslutte med en liten sånn opplevelse som Kåre Olberg fortalte meg. Han hadde besøk av en familie som var ganske nyinnflyttet til Norge. Og de var da en søndagskveld med da hele familien med små barn, og dagen etterpå var det da mandag, og alle skulle på jobb og skole. Og de satt og satt, og så begynte noen familien Norberg å lure på om ikke kanskje de skulle forlate stedet og gå hjem, for det begynte å bli litt leggetid for så små barn. Men de satt og satt og satt og satt, og klokka ble 12, og den ble 1, og så. Til slutt så måtte de da liksom antyde at kanskje de skulle gå hjem siden det var sent på kvelden. Men så viste det seg da at de kunne ikke gå hjem før de ble fortalt at de skulle gå hjem. Fordi det var uhøflig å gå hjem uten at man da fikk beskjed om at besøket var slutt. Så det må vi kanskje huske på i det arbeidet her. Takk.
Ja, da tror jeg må meddele at debatten omkring interpellasjonen er slutt. Jeg sa til å begynne med at jeg så tre hender, og det har jeg gjort riktig. Det skulle jeg spørre om, hvem var den tredje? Vær så god. Så var det... Det var Trine Hallem, Arbeiderpartiet. Vær så god. Ja, fylkesordfører, det er jo for så vidt smigrende for meg å bli tatt feil av med representanten Linda Lindmo, så jeg får for så vidt ta det med et smil. Jeg vil også, fylkesordfører, aller først gi honnør til interpellanten Camilla Vågan fra Senterpartiet for å sette søkelyset på en av vår tids store samfunnsutfordringer, sett i både et menneskelig, økonomisk og kulturelt språklig bærekraftsperspektiv. Nemlig hvordan vi som nasjon greier å kvalifisere flyktninger til et godt liv i landet vårt, også når det gjelder arbeid og evne til selvforsørgelse. Jeg roser også fylkesråden Maj-Britt Lagesen for et veldig godt og grundig svar på en omfattende problemstilling. Så la gå da, fylkesordfører, at det strengt tatt ikke er hovedansvaret til fylkeskommunen her. Jeg tenker som så at noen muligheter og kreative løsninger, det kan vel finnes også i fylket hvor alt er mulig. Rent konkret så kan jo det bestå i, og, som jeg litt skissert også, alt fra å bidra til bedre koordineringen mellom de ulike utdanningsinstansene, for her er det unektelig både smutthull som skulle ha vært tettet, og det kvalifiseringsløp som bør ses nærmere på endres. Det ligger muligheter for initiativ til spennende prosjekt videre fremover også. Representanten Vågan påpeker korrekt at de offentlige kvalifiseringsaktørene bør samarbeide tettere, og det er nok mye å hente her. Ut fra egne erfaringer på området, for det er vel lov å ha det også, fylkesordfører, så fra det såkalte hverdagsprosjektet, så vil jeg understreke betydningen av å koble på næringslivet så tidlig som overhodet mulig. Det var også representanten Erik Fløan inn på i sitt glimrende innlegg. Det finnes mange gode argumenter for å gjøre dette her. Ved kun å forholde seg til offentlige og ofte litt uoversiktlige instanser, så er faren for en såkalt klientifisering overhengende stor. Mennesker fra land uten våres velutviklet velferdssikkerhetsnett, de kan i verste fall lettere havne i uforskyldt en sånn rolle. Derfor, og det er mitt hovedanliggende her til slutt, og bring til torgs, så vil alle typer av stimuleringstiltak som medfører en tettere kobling opp mot næringslivet, og gjerne direkte mellom skolen, som er en kjempeviktig aktør her, og næringslivet, det vil være riktig og viktig vei. Med andre ord så vil støtte til og eventuelt initiering av prosjekter som korter dette veien her, ved å koble på næringslivet i tidlig fase, være viktig. Parallelle løp med språkopplæring og skole samt arbeid kan faktisk være nøkkelen til en suksess her på et krevende område. Så er det sånn at de får 2 år for å lære seg språk. All forskning viser at man trenger minimum 4 år for å bli en funksjonell språkbruker, og det vet vi litt om vi som blant annet har hatt tysk på skolen. Takk. Takk skal du ha. Da har Fylkesråd for utdanning og kultur, Maj-Britt Lagesen, tegnet seg for et innlegg. Vær så god. Ja, fylkesordfører, jeg også synes det var et grundig svar fylkesråden ga. Hadde dere sett det i går kveld, så var det dobbelt så langt. Så det er krevende, og det er komplisert. Ja, det her er... Det her arbeidet her, det er et samfunnsansvar uavhengig av hvor du sitter hen i landet vårt. Som student tidlig på 2000-tallet så jobbet jeg i barne- og ungdomspsykiatrisk avdeling på Levanger. Da jeg begynte her så forventet jeg at det var veldig mange enskilde mindreårige som vi jobbet med, for det må ha mottak der. Det var ingen. Det var ingen av de her barna her som var følt opp gjennom barne- og ungdomspsykiatrisk tidlig på 2000-tallet. Og det har litt med hvordan samfunnet vårt tenker på dere her, når vi vet hvilken bakgrunn mange av dem har når de kommer til Norge.
Det er forslag til vedtak. Jeg har lyst til å se på dem. Jeg er veldig enig i at hvis vi alle løfter opp det her temaet, så vil man også kunne sette fokus på det i alle arenaene der vi opptrer. Det som er viktig for meg å få fram, og som jeg har vært sikker på vil skje, det er det at mye av det her arbeidet her foregår i kommunene. Og det er viktig nå at man ikke plasserer det ansvaret på fylkeskommunen. Samtidig så er vi mange fora sammen med både kommunene, NAV, og dem som trenger å være til stede. Sånn at jeg vil ta det med meg, og jeg vil få se på dem, og så kommer vi tilbake til forslag til vedtak etterpå. Tusen takk. Takk for det. Da har vi ikke registrert flere innlegg, og vi anser debatten for slutt. Klokka er 9:55. Og vi har holdt på en god time. Jeg foreslår at vi tar en pause fram til 10:15 og setter tinget på nytt igjen da. Vi tar en pause.
Ja, det var mange som har. Hvis det noen som har noen kontakt ute i gangen, så prøv å skynde på. Ja, vi mangler fortsatt i hvert fall en. Da registrerer jeg at alle er innenfor døren i hvert fall, og vi setter tinget på nytt. Vi går løs på ordinær sakliste med sak nummer 1, 2014. Det er kontrollutvalgets innstilling, eller orientering. Bjørn Arild Gram er saksordfører, og Bjørn Arild Gram, vær så god. Ja, fylkesordfører, jeg tror jeg gjør det her ganske kort. Det jo sånn at kontrollutvalget hvert år avgir en årsrapport til fylkestinget, hvor man redegjør for sin virksomhet. Og i denne saken her som da foreligger, så rapporterer vi om virksomheten for 2013, og det da eneste innstilling som anbefaler at den tas orientering. Takk. Ja, takk for det. Det var jo en kort orientering om en viktig sak, og den åpnes også for debatt, så hvis noen ønsker å knytte kommentarer til det, så vær så god. Det har vi registrert en person så langt. Ola Morten Teigen, vær så god. Fylkesordfører, det bra at vi har taletid per sak og ikke akkumulert i løpet av dagen, for jeg snakker mye. Nei, jeg synes det en par ting som er verdt å trekke fram fra kontrollutvalgets årsrapport og kontrollutvalgets arbeid i 2013. Det ene som jeg vil få skryt av, det jo, jeg skulle si oss fem, men de fire andre som sitter sammen med meg, som er positive, engasjerte og kreative folk som de gleder å jobbe sammen med. Det er verdt å nevne først. Sammen så har vi fortsatt kun enstemmig vedtak. Vi samler oss om det vi gjør. Jobben er sånn sett givende og spennende, og vi er samstemt. En god kombinasjon. Det er spesielt to ting jeg vil trekke fram, og det er forvaltningsrevisjonene, altså de to som ble behandlet i 2013. Og de viser litt av det spennende som vi jobber i. Og det ene er akvakulturforvaltningen, der vi jobber med kvaliteten i saksbehandlingen, der man finner ut at saksbehandlingen er veldig god. Dette her er noe som fungerer veldig godt. Så kan man jo da si at da er det kanskje ikke så nøye å gå gjennom det heller, men nå vet vi at vi gjør det godt på dette feltet, og at det ikke er dette feltet som det er størst behov for å gjøre endringer på. Det er et fornuftig funn som er med å trygge produksjon i Nord-Trøndelag. Det andre var Steinkjer videregående skole, del 2, organisering og økonomistyring i gjennomføringsfasen. Her var det litt mer funn, og derfor så er det også et tilleggspunkt der man ber om å få underveisrapportering etter lærdom fra den saken der. Altså man gjorde noe funn, ikke noe kritikkverdig i forhold til enkeltpersoner eller sånne ting, men man finner
rutiner som kan strammes opp og gjøres bedre. Og det er også med på å trygge tjenesteproduksjon og ikke minst legitimiteten til det her organet. Derfor så er jeg veldig godt fornøyd, må jeg si, med den jobben som kontrollutvalget har fått gjennomført i 2013. Og tar gjerne innspill hvis det er utfordringer eller områder som bør ses nærmere på. De blir bestandig fullt tett opp av kontrollutvalget. Takk. Takk for det. Jeg har ikke registrert flere på talerlista. Det er jo betryggende det at vi har et velfungerende kontrollutvalg, og at kontrollutvalget i tillegg kan konkludere som de gjør i den innstillingen som foreligger. Forslag til vedtak er i to punkt, og det har de fått utsendt. Og vi avstemmer saken med en gang. Hvis det er noen som ønsker å ytre seg imot det forslaget som er fremmet, så gir de uttrykk for det, og hvis ikke så forholder dere ro og det stemmes. Den er enstemmig vedtatt. Vi går på neste sak, som er sak nummer to, og som gjelder innspill fra Nord-Trøndelag Fylkeskommune til jordbruksforhandlingene i 2014. Saksordfører, det er Bård Årnes. Vær så god. Takk, fylkesordfører. Sak 2.14, innspill fra Nord-Trøndelag Fylkeskommune til jordbruksforhandlingene 2014, har vært behandlet i Komité for samferdsel, miljø og næring 4. februar og 11. februar. Ved behandlingen den 11. februar så gjorde komiteen en enstemmig innstilling til vedtak i 9 kulepunkt. Jeg refererer ikke punktene her. Som saksordfører så nevner jeg også at problemstillingene omkring frist for uttalelse har vært omtalt i komiteen, men er ikke gjort som et punkt i saken. Som saksordfører så har jeg følgende merknad til saken. Den økonomiske utviklingen i landbruksnæringen er avgjørende for økt rekruttering til landbruket. Svak lønnsomhetsøkning over år har bidratt til at investeringene i driftsapparatet ikke har vært tilstrekkelig til å holde tritt med slitasjen av driftsmidlene. Beitenæringene må prioriteres gjennom effektivt uttak av skadedyr og stimulere til økt bruk av utmark og beiteområder til bærekraftig matproduksjon. Dette vil også være med på å motvirke gjengroing. Det er viktig med en styrking av investeringsmidlene og at investeringsmidlene er tilpasset de regionale behovene i næringen. Menneskelige ressurser og kunnskap er den viktigste faktoren for en videreutvikling av et lønnsomt og bærekraftig landbruk. Kompetanse har stor betydning for evne til omstilling og nyskaping som fanger opp etterspørseltrender og politiske målsettinger. Solid og bærekraftig volumproduksjon av mat er fundamentet for sysselsetting og verdiskaping i landbruket. Sammen med bygdenes ressurser for øvrig utgjør dette kvaliteter gjennom eksistensen av større og mindre bruk til en naturlig del av nærings- og samfunnsutviklingen i Trøndelag. Det er viktig å utvikle skogbruket med rammebetingelser som stimulerer til økt verdiskaping av dagens og fremtidens skogsvirke. Det er behov for å styrke og sikre landbruket i store deler av regionen ved fortsatt strukturdifferensiering. Dette innebærer at årets landbruksoppgjør må inneholde et perspektiv av distriktspolitikk. Det er derfor naivt av den sittende landbruksminister å ikke innse dette. Nye tanker og tiltak fra regjeringens side må komme landbruket og regionen til gode. Og grunnleggende bærebjelker i landbrukspolitikken må konsekvensvurderes nøye før det blir foretatt eventuelle store endringer i næringen. Jordbruksoppgjøret må avspeile en videreføring av det beste i norsk landbruk. Vår selvforsyningsgrad må opprettholdes i tråd med utredninger og statlige planer. Fylkesordfører, det var saksordførers merknad, og da går jeg over til mitt innlegg i saken. Fylkesrådets innstilling til innspill i jordbruksforhandlingen 2014 er godt forberedt, med et godt forslag til vedtak fra Fylkesrådet
og ikke minst en god saksutredning fra administrasjonen. Som faglig sett novise på fagområdet, så har jeg gjennomgått saksutredningen med interesse og iver. Og jeg skal i dette innlegget peke på to forhold som overrasket meg og ga meg kunnskapsmessig bedre innsikt i og forståelse for næringens særpreg. Og da må jeg jo legge til at min erfaring med jordbruk er svært begrenset til en kjøkkenhage med begrenset utbytte av potet og blomster. Og så var det et rovdyrhold med en katt som var umulig å holde styr på. Men det første hovedpoenget mitt, det er at omsetningen i landbruket i Nord-Trøndelag med basis i tall fra 2010 er beregnet til 3,7 milliarder kroner. Hvorav 76% er markedsinntekter og 24% er offentlige tilskudd. Fylkesordfører, 76% av verdiene genereres av landbruket selv. Og det er en god andel tatt i betraktning av at enkelte ynder å framstille som om mesteparten av bondens inntekter er statlige tilskudd. Jeg ble inspirert av min nye kunnskap til å lage en liten case for utvalgte venner og bekjente, og la saken frem for venner, flere med tilknytning til primærnæringene, med følgende spørsmål. Hvor stor prosentandel av omsetningen i landbruket genereres av næringen selv, og hvor stor prosentandel utgjør statlige tilskudd? Mine utvalgte venner og bekjente så nok så usikre på hverandre, og de fleste gjetta en andel egengenererte verdier for bonden i forhold til statlige tilskudd, at den andelen var rundt 50-50. Og når jeg så presenterte fasiten med mer enn 3/4 egengenererte inntekter og fellesskapets bidrag på noe over 20%, så steg selvtilliten blant mine venner som er tilknyttet landbruksnæringen. Myten om en oversubsidiert landbruksnæring er sterkt overdrevet. Og så er det mitt andre hovedpunkt, at landbrukspolitikk er distriktspolitikk. I den blå-blå regjeringsplattformen kommer regjeringen med en målsetting om å skille strengt mellom distriktspolitikk og landbrukspolitikk. Jordbruksforhandlingene vil, uansett denne blå-blå formuleringen om å skille dette, være en form for distriktspolitikk. Jordbruksforhandlingene har stor betydning for distrikts-Norge og spesielt distriktsfylket Nord-Trøndelag. Det tror jeg også at gode høyrevelgere i Nord-Trøndelag skjønner. Og i hvert fall så skjønner fylkesrådet det. Men om landbruksministeren skjønner det, er jeg vel egentlig litt mer i tvil om. Takk. Takk for det. Da går vi over på debatt om saken. Og jeg ber dere holde hendene opp sånn at vi får orden både på hvem som holder dem opp og på rekkefølgen. Vent til at de har fått et tydelig nikk fra varaordføreren med å ta ned hånda, så er det bra. Ja, vi er klare til å starte opp i hvert fall med første innlegg, og så får vi referere talerlista etter hvert. Siv Sætran, vær så god. Ja, fylkesordfører. Det er sånn at Nord-Trøndelag fylke har 11% av landets matproduksjon, mens vi kun har 2,7% av landets innbyggere. Vi vet at næringen vår direkte står for 18% av arbeidsplassene i fylket, og at for hver arbeidsplass genererer det igjen 1,5 arbeidsplass i andre sektorer. Landbruket representerer en komplett verdikjede, gir store ringvirkninger.
Utviklingen av landbruket i fylket vårt er derfor av vital betydning for både lokalsamfunn og region som helhet. Dette gjør landbruket til en naturlig og viktig del av fylkeskommunens arbeid for nærings- og samfunnsutvikling. Av saksframlegget så kan vi lese at det har vært en grundig prosess i forkant av, at denne saken nå kommer til tinget, og det er et av de bedre saksframleggene jeg har lest i forhold til denne saken på flere år. Det er grundig, og det tar tak i mange viktige og riktige tema som er viktige for landbruket i fylket vårt. Saksframlegget tar utgangspunkt i arbeidet med regional landbruksmelding og innspill fra faglagene i næringen. I tillegg er innspill fra fylkesmann landbruksavdeling og fylkestingets diskusjon i desember om konsekvensene av en ny landbrukspolitikk, grunnlag for prioriteringene i uttalelser. Og det er ikke noe vanskelig å være enig i det som er komiteens innstilling. Styrk økonomien, bedre driftsvilkårene for næringen, styrk investeringsmidlene og så videre. Her er ting vi har ment tidligere og fortsatt mener. Og så er det alltid sånn, og det blir fort en debatt både i komiteen og også her i tinget i dag, vil jeg tro, på hvor detaljert, konkret, ambisiøs man skal være og så videre. Sånn er det alltid. Det som uansett er veldig sikkert, det at det blir veldig spennende å følge med på jordbruksoppgjøret i år. Nå har vi en ny regjering som har kommet med en del sterke signaler på en rekke områder som man ønsker å forandre. Det kan være seg regelverk, det er virkemidler og støtteordninger, og signalene som er gitt på forhånd nå kan tolkes som at dette også bør være en del av drøftingene under årets jordbruksforhandlinger. Og i så måte så skiller det seg litt ut ifra det vi er vant til i forhold til jordbruksoppgjøret og forhandlingene med den rødgrønne regjeringen de siste 8 årene. Uansett så er det verdt å merke seg at næringskomiteen i sin innstilling til budsjett for 2014 skriver: «Komiteen viser at det er bred enighet om at lønnsomheten i norsk landbruk må styrkes, og at dette kan gjøres både ved å øke inntektene og lavere utgifter.» Det er positivt. I Senterpartiet så er vi veldig glad for at vi fikk inn et nytt kulepunkt 9 i komiteinnstillingen som sier at vi fortsatt ønsker et sterkt importvern, og det er viktig. Jeg nytter også muligheten til å fremme Senterpartiet og Venstre sine 2 felles forslag som falt i komiteen. Det første er endring i punkt 3. Investeringsmidlene må styrkes ved at det etableres en egen investeringspakke for næringen. Tilskudd bør utgjøre minimum 30% av de totale investeringskostnadene ved godkjente nybygg og tilbygg til driftsbygninger. Det andre blir nå da et nytt kulepunkt 10. Dyrka jord er en begrenset ressurs og en forutsetning for økt matproduksjon. Jordvernet må derfor prioriteres høyt. Til slutt så er det sånn at vi i Senterpartiet ønsker å fremme vårt eget forslag, et forslag som vi hadde i komiteens første møte. Og det er endring i punkt 8. Det må opprettholdes effektive markedsordninger som sikrer avsetning og lønnsomhet uavhengig av geografi og størrelse hos næringsutøveren, og som bidrar til matsikkerhet og økt konkurranseevne for landbruket og næringsmiddelindustrien. Landbrukssamvirkets rolle som markedsregulator må sikres. Dette punktet har det vært litt fram og tilbake på. Intensjonen vår i komiteen var at vi skulle bli samstemt og få et flertall for dette forslaget. Det ser det nå ikke ut til at vi får, og da fremmer vi vårt opprinnelige forslag på nytt. Takk. Takk for det. Da, før vi går videre, så refererer jeg talelista i den rekkefølgen som gjelder, og hvis det er noen som tegner seg etterpå, så blir det, som sagt, i den rekkefølgen de tegner seg. Første er Ola Morten Teigen, deretter Siv Bleikvassli, Jostein Trøyte, Line M. Abel, Bjørn Engen, Torfinn Aas, Thomas Hallem, Gunnar Alstad og Trine Hallem. Det er lista så langt. Fylkesordfører, det er godt å få en anledning til å diskutere landbruk igjen. Det er en viktig debatt både for vårt fylke og for alle andre norske fylker. Som det er redegjort godt for, så er det en stor næring i Norge. Stor næring i Nord-Trøndelag for Norge. Vi produserer mer enn vi spiser. Selv så må jeg nok innrømme at jeg står vel for mer spising enn produksjon, i likhet med Årnes, men jeg håper nå å være med her og bidra til at det blir produsert litt mer, så vi har god mat å kose oss med. Jeg kan avsløre allerede at Fremskrittspartiet støtter de fleste punktene i innstillingen som den ligger, og synes den er god som den ligger. Den gir viktige signal, som er åpenbart viktig for våre næringsutøvere i Nord-Trøndelag.
Det skal vi støtte opp under, vi også. Vi har ett punkt vi har et problem med, og det er det siste, punkt 9 altså. Og det er rett og slett fordi vi ikke er enige i det som står der, i ordlyden som står der. Vi mener ikke at dagens importvern er avgjørende for norsk matproduksjon. Vi mener ikke at det er umulig å endre dagens importvern nå. Jeg tror fortsatt det vil bli produsert mat av norske bønder, også om man endrer nå på importvernet. Derfor stemmer vi mot det punktet og ber om punktvis avstemning akkurat på det. Resten kan vi støtte fritt. I forhold til de øvrige forslagene som har kommet inn, så har vi noen utfordringer med blant annet punkt 3. Fremskrittspartiet har jo fremmet egne forslag om å øke investeringsstøtten til denne næringen, blant annet gjennom et investeringsfond, et fylkeskommunalt investeringsfond. Det ble vi dessverre stemt ned på. Det at fylkestinget skal avgjøre at det skal være et minimumstilskudd på 30%, synes vi litt vanskelig og litt vel konkret å være med på. I tillegg så er vi vel også rimelig skeptisk til at man skal ha rene pleietilskudd, altså et landskapspleietilskudd, og er vel også usikker på om det er forenlig med WTO-avtalen, egentlig. Bare si det. Der er det vel først og fremst andre formål som skal prioriteres. Så det støtter vi vel ikke. Men den bare helt avslutningsvis, det er en par kommentarer som har kommet i løpet av debatten, og spesielt fra Årnes, der man ser at man er usikker på landbruksministerens forståelse og kompetanse i denne saken her. Og jeg tror nok landbruksministeren skjønner mer enn det Årnes legger til grunn i sitt innlegg. Så kan det også være sånn at hun på mange felt er uenig med Årnes, men det betyr ikke nødvendigvis at hun har misforstått noen ting. Jeg vil helt til slutt bare få ta opp en ting som er viktig for Fremskrittspartiet, og det er måten landbruksnæringen er styrt på gjennom årlige forhandlinger, gjennom relativt stramme rammer på mange felt. Det gjør at man får en åpenbar fare for at insentivvirkninger ikke får lov til å fungere. Det er så åpenbart nødvendig i til og med kommunal tjenesteproduksjon har man som prinsipp at man legger til grunn insentivvirkninger fra staten for å få ting til å være mest mulig effektivt, altså få mest mulig ut av kronene. Det bør i større grad også gjelde landbruksnæringen. Og det håper jeg at den regjeringen her kommer til å gjøre noe positivt på. Det er å gjøre det enda mer lønnsomt å være en god agronom. Det skal lønne seg å være god i sitt yrke. Det håper jeg norske bønder i enda større grad får muligheten til med den nye regjeringen. Takk. Takk for det. Du pådro deg en replikk, Ola Morten. Bård Årnes, vær så god. Ja, det var representanten Teigen som på en måte da hadde lite tro på saksordførers evne til forståelse. Altså min evne til forståelse i saken her, den er så stor som den pedagogiske evnen til statsråden er. Og da må det være den pedagogiske evnen til statsråden som er relativt begrenset her da. Takk. Takk for det. Ola Morten Teigen skal jo svare. Vær så god. Fylkesordfører, i kommunikasjon så kreves det to parter. Og det ene kan jo være støy på linja, men det kan jo også være viljen til å ta imot budskap som kan være forskjellig i de forskjellige endene. Og det er ikke bestandig, til tross for at kommunikasjonsteori hevder det, at avsender har alt ansvar i forhold til å forstå et budskap. Og det kan jo være noe av saken her også. Takk. Bård Årnes, vær så god. Nei, klart det, og dialektene på Sunnmøre og Nordmøre er relativt forskjellige. Takk. Takk for det. Neste taler, Siv Blekvassli, vær så god. Fylkesordfører, det var fristende med å referere til en artikkel som stod i Aftenposten for et år siden. Det var en Yngve Ekren som hadde en
et lite innlegg med jordbruksoppgjør for dummies, og der understreker han at bønder er jordnære folk, eller skjer det rett og slett med at de blir litt misforstått. Og det på grunn av at de har en tendens til å mumle og snakke veldig mye dialekt, da. Så det kanskje litt i forhold til kommunikasjoner å gjøre. Han sier for øvrig det at skarpe tunge sier at det bare er en håndfull mennesker som fullt ut forstår jordbruksoppgjøret. Det er så komplisert. Og noen hevder at det til og med faktisk bare en person i Norge som forstår jordbruksoppgjøret fullt ut. Og det han, departementsråd Per Harald Grøe, han pensjonert for 5 år siden nå. Når det sagt, jordbruksoppgjøret jo kjempeviktig for oss alle, og det interesserer oss jo. Enten vi kan alle ordene og skjønner alle innretningene i det, så interesserer det oss alle. Og det har stor betydning for oss, og det har stor betydning for oss i Nord-Trøndelag. Vi har i dag 4200 sysselsatte i jordbruksnæringen i Nord-Trøndelag, og vi produserer, de produserer 11% av matproduksjonen i Norge. De er under 10% av den totale sysselsetningen i jordbruk i landet, og det sier meg i hvert fall at det er veldig dyktige og produktive bønder i Nord-Trøndelag. Vi som sitter i denne salen, vi er alle enige om et mål, og det er det at vi skal øke matproduksjonen i Nord-Trøndelag med 1,5% i året fremover. Det er målet vårt. Og så må vi gjøre det som er nødvendig for å nå det målet. Vi må trykke på de knappene vi kan, og vi skal sende signaler til sentralmaktene. Og i forhold til den innstillingen som er på innspill til jordbruksforhandlingene i 2014, så synes vi i Høyre også at det er en veldig god utredning som er lagt på bordet fra fylkesråden, og vi er enige i det meste som står der, og vi støtter det fullt ut. I tillegg så har vi tvilt oss fram til å støtte Senterpartiets forslag til det som opprinnelig var et nytt punkt 10, som nå et punkt 9 i komiteinnstillingen, som går på opprettholdelse av importvernet. Grunnen til at vi har tvilet oss fram til det, det at vi synes strengt at det er unødvendig. Vi synes at det fremgår ganske greit inn i den innstillingen som fylkesråden hadde her. Og samtidig er det ikke noe tvil om at det er bred politisk enighet om å opprettholde importvernet. Det er nødvendig for å sikre produksjonen i landet vårt og sikre at vi skal få avsetning på egenprodusert mat. Men vi har funnet ut at det likevel er greit å støtte, for vi er jo ikke uenige. Og så er det jo også sånn at hvis vi ikke har støttet det, så er det jo mange som vil ha sagt at ja, det er dere veldig imot da, men det er vi jo ikke. Så i hvert fall, vi støtter det forslaget fra Senterpartiet. Det er helt greit. Det er sånn vi vil ha det. Og så er det jo sånn at alle er jo veldig spent på jordbruksoppgjøret i år. Vi har en ny regjering, og så håper vi jo alle sammen at vi får så litt uttelling nå på den nye politikken, og vi håper at de kanskje gjør det litt bedre her enn de har klart foreløpig i forhold til rovdyrpolitikken som vi var innom i går da. Og så har vi god tro på at vi skal få gode innretninger for landbruket fremover. Og så vil jeg helt til slutt minne dere om at jordbruket har vært veldig skuffet før i forhold til de jordbruksoppgjørene som har vært tidligere. Og det har ofte før vært snakk om brutte løfter. Så får vi se om vi kommer bedre ut i år. Og i de neste 4 årene. Takk. Takk skal du ha. Da er det Jostein Trøyte som er neste, og Line M. Abel kan gjøre seg klar. Ja, fylkesordfører. Det var jo nevnt i et tidligere innlegg her at det har vært et tema dere med høringsfristen i saken her. I Trønder-Avisa nylig så kom det frem det at den høringsfristen har jo gått ut. Og så skal fylkestinget uttale seg. Da føler jeg at fylkestinget blir hyllig for narr. Og jeg benytter jo da den anledningen jeg har utifra reglementet og stiller et direkte spørsmål til fylkesordføreren, som går da på, var fylkesordføreren kjent med at den debatten her legges opp til at den skal foregå etter at høringsfristen har gått ut? Stiller jeg det spørsmålet?
Ja, du ønsker svar på det umiddelbart, og det skal du få. Ja, det var jeg klar over, og det, sånn har det vært i, jeg tør ikke si hvor mange år, men det er en helt vanlig, veldig vanlig prosedyre, at vi har tatt opp henne for å få en bredest mulig behandling av saken, så ønsker vi at fylkestinget skal uttale seg, og at, ikke, og at vi ikke bruker hasteparagrafen og sender det ifra fylkesrådet. Sånn har det vært tidligere, og sånn er det også lagt opp til i år, og det blir tatt hensyn til i departementet, om vår høringsuttalelse kommer nå og ikke i forhold til den fristen som var noen dager tidligere. Ja, fylkesordfører, jeg tar da til etterretning det at jeg har vært med på to sånne debatter før. De har altså da foregått etter at høringsfristen var ut. Det har jeg ikke vært oppmerksom på, og det synes jeg kanskje det blir greit om vi hadde fått opplyst, så vi får vurdere om hvor mye energi vi skal legge i det her. Da var vi usikre på det vi skal fylkesordføreren slippe å svare på, men er det sendt inn noen uttalelser fra Nord-Trøndelag fylkeskommune, altså innstillingen fra rådet, før høringsfristen, eller er det ikke innsendt noe helt annet? Det kan vi kanskje få svar på etterpå. Når det gjelder innstillingen fra fylkesrådet, så er jo den grei. Den er jo så rund og blodfattig og abstrakt, jeg er ikke overrasket helt tatt over at både Fremskrittspartiet og Høyre er veldig godt fornøyd med den. Det har de uttrykt herifra. Ikke noe overrasket over det. For det står jo en del målsettinger, det er som alle er enige i. Men skal et uttalelse ha noen effekt, så må det jo spisses, det må jo sies så konkret en del ting, at ikke alle er enige. Det må jo være... Det er greit at vi er enige her i fylket, men det må jo spisses og sies tydelig en del konkrete ting som jordbruksavtalen er en veldig viktig arena for å diskutere fremover. Så at Høyre, det er mulig det er sammensetninger i fylkesrådet som gjør da, at de ender på en uttalelse som Høyre og Fremskrittspartiet er veldig godt fornøyd med. Men det er altså ikke den vanlige holdningen til landbruk i Nord-Trøndelag som det da blir gitt uttrykk for, det tør seg å påstå. SV vil gjerne, vi støtter jo de forslagene som står der vi også. Vi har ikke vært uenige dere der, og bra alt dere der. Men vi kommer med noen tilleggsforslag som er innsendt og utsendt, går jeg ut ifra. Som da mer kunne, i tillegg til det spissingen, det konkretiseringen som ligger i forslaget fra Høyre, nei, unnskyld, fra Senterpartiet og Venstre, som er helt klar, gir uttalelser litt mer mening, og som er overrasket over at ikke flertallet i komiteen slutter seg til, så vil SV også da komme med en del forslag nå direkte i tinget, for at vi har tatt anledning til å være med før. Og det første punktet, det er fire punkt. Det første punktet, det har jeg tatt ut fra den saksordførermerknaden til Bård Årnes, som jeg synes var veldig bra. Jeg bytte ut Arbeiderpartiet med fylkestinget da, for det skal gå herifra, nemlig at fylkestinget ser med uro på konsekvensene av en endret landbruks- og matvarepolitikk, at de kan få store følger, det følger de kan få for store deler av Nord-Trøndelag. Det synes jeg var godt uttrykt i saksordfører sine merkene her, og jeg ønsker at fylkestinget skal slutte seg til det i vedtaksform. Etter neste punkt, som er klart et veldig viktig tema nå, det er jo konsesjonsloven og begrensningene som ligger i det. Det er jo et viktig tema nå det. Skal ikke vi uttale oss om det da? Jo, klart vi må foreslå at vi skal uttale oss om det. Punkt 2 i SVs forslag vil derfor være at konsesjonsloven må ligge fast for å sikre markedsbalanse og et landbruk i hele landet. Helt vesentlig basis for jordbruksforhandlingene. Et tredje punkt, det er ikke så viktig, men det er et signal. Det går da på den tilskuddsordningen som den rødgrønne regjeringen innført til rydding av kulturlandskap når det virkelig kunne gå til biobrensel. To mål ble oppnådd samtidig med den ordningen, rydding av kulturlandskap, stimulering til bruk av biobrensel. Vi mener at den skal gjeninnføres. Et tredje punkt, fjerde punkt, det går da på tilskudd til økologisk landbruk, at det må opprettholdes, skal nå det målet vi har vedtatt om 15% økologisk landbruk, så kan vi fjerne tilskuddet der. Når det er viktig å påpeke det fra Nord-Trøndelag, så er det blant annet på bakgrunn av den felles trøndersk landbruksmeldingen, der at det står at Trøndelag skal være et foregangsfylke her, og har sett seg
mål som overgår de nasjonale målene. Ja, da var tiden omme. Det har kommet to replikker. Den første er Bård Årnes. Vær så god. Og deretter Ola Morten Teigen. Ja, fylkesordfører. Representanten Trøyte her, han savner spissformuleringer og tydeliggjøring i vedtaksform her. Og jeg kan jo si, så mye siden SV da ikke sitter i komiteen, så kan jeg si at vi hadde helt greie diskusjoner i komiteen, der også Senterpartiet representert. SV dessverre ikke representert her da, men det kan også hende seg at konsensus kan være en viktig, et viktig element og en viktig del av en prosess sånn som det her er. Hvis at hele fylkestinget her har spriket som noe forferdelig i en så viktig sak, så har saken blitt svakere. Og så synes jeg jo da at jeg må berømme representanten Ola Morten Teigen da, for at vi faktisk har en forståelse som er likelydende i 8 av 9 punkt. Dette handler om det muliges kunst. Takk. Takk for det, og neste replikk, det var Ola Morten Teigen. Vær så god. Fylkesordfører, jeg synes jo det er litt modig, for å kalle det, av representanten Trøyte og mener at den står for folkemeninger, spesielt hvis vi tar siste valg i betraktning. Og jeg synes jo det er verdt å lese punktene, og da er vi inn på kommunikasjon som vi var innom på en litt tidligere diskusjon her i tinget. Det er tydelige punkter som står, altså vi sier blant annet at melkeproduksjon er noe av det viktigste for Nord-Trøndelag. Det er vi tydelige på, helt klart. Beitenæringene. Etter 8 år med rødgrønn regjering med blant annet SV, så har man ikke klart å gjort nok for beitenæringene, og derfor så har vi et stort problem. Det er vi tydelige på i denne meldingen, tilbake til Stortinget. Og som også representanten Årnes var inne på, det at vi kan stå samlet om en del viktige ting, det tror jeg gir oss styrke. Har vi kommet med en høringsuttalelse med knapt flertall, eller ikke et flertall i det hele tatt, så har den jo i hvert fall ikke blitt hørt på, uavhengig av om vi er over eller under fristen for å komme med tilbakemeldingen. Så mitt spørsmål til Trøyte er, skjer ikke de konkrete, klare politiske målsetningene som ligger i det forslaget, som det nå ser ut til å være et stort flertall for? Takk. Trøyte får ordet, vær så god. Fylkesordfører. Jo da, konsensus kan være bra det, men det spørsmålet kan bli enige om også da. Altså hvis man blir enige om noe som er så rundt og blodfattig at ikke sier noen ting, så gikk det bra. Da i hvert fall når det gjelder at jeg skal stå her og representere store flertall i Nord-Trøndelag, så ville jeg være i overdrivelse å si og tro at jeg gjør det. Men når det, akkurat når det gjelder synet på en del sentrale landbrukspolitiske spørsmål, så mener jeg at det er et flertall imot det Høyre og Fremskrittspartiet, og ikke minst landbruksministeren, står for. Og det ligger nå i jordbruksforhandlingene som kommer nå, og i det regelverket rundt det, så ligger det helt sentrale ting for utviklingen av Nord-Trønders landbruk. Og det kommer tydelig fram, både i saksframlegget, det kommer tydelig fram i det innspillet fra blant annet bondelaget, småbrukerlaget og Oikos, og det kommer ikke fram innstillingen, gjenspeiler ikke saksframstillingen og det innspillet som har kommet i saken. Ja, det er dumt å måtte avbryte mitt innlegg, men når klokken er slagen, så må vi ha respekt for det. Det kan jo være en vurdering hvorvidt den skal lette replikkordskiftet gå først. Terje Sørvik ba om ordet etter et direkte spørsmål fra Jostein Trøyte, så Terje Sørvik, fylkesråd for næring, vær så god. Fylkesordfører, takk for det. Jeg synes vi skylder SV det at siden de ikke er representert i komiteen, så kan jeg ta en liten rask redegjørelse omkring det spørsmålet han stilt angående høringsfrist. Jo, det er sånn at høringsfristen har vært og fortsatt er 1. februar. Og så er det sånn at
Det kan jo også være verdt å minne om at fylkeskommunen, vi er altså ikke noe part i de her forhandlingene, men vi har mottatt et brev, et hyggelig brev, fra Landbruks- og matdepartementet, der vi inviteres til å komme med innspill til jordbruksforhandlingene, sånn som vi har gjort før. I fjor så var det 17 fylkeskommuner, inklusive Nord-Trøndelag, som benyttet seg av den muligheten. Og så er det sånn at denne fristen, det var problematisert litt omkring det, at dette kanskje burde ha vært opp i fylkestinget i desember, men så er det da sånn, fylkesordfører, at brevet er arkivert inn i Nord-Trøndelag fylkeskommune den 6. november. På grunn av utleggsfristen til fylkestinget, så skulle da fylkesrådet ha innstilt den 10. november. 4 dager er alt for lite tid til å ha en god og grundig prosess. Prosessen rundt det her innspillet som kommer, den består blant annet i møter med dem som faktisk er parter i forhandlingene, da de regionale bondelaget og småbrukerlaget i Nord-Trøndelag. Det er litt av årsaken. Og så er det sånn at Landbruks- og matdepartementet har ikke sendt noe krigserklæring rundt det her med fristen. De takket fylkeskommunene for innspillene de fikk til fjorårets forhandlinger, og så minner de om at mange fylkeskommuner har de siste årene bedt om å få utsett denne fristen, og så sier de det at det er viktig at fristen for innspill blir overholdt, sånn at departementet har mulighet til å ta med innspillene. Så det er ikke noe skarp tone eller noe påminning, men også de gjør oss oppmerksom på den fristen. Og så er det sånn at det er fylkestingets råd som har sendt innspill til jordbruksforhandlingene. Og vi har tatt med det i dialog, både i det som er sendt inn og i telefon til Landbruks- og matdepartementet, gjort oppmerksom på at kommer det vesentlige momenter i behandlingen i fylkestinget, så vil det bli ettersendt. Så det er de kjent med, så det som eventuelt måtte komme av endringer her nå, det vil bli ivaretatt. Så vil jeg bare igjen si at jeg er veldig glad for at jordbruksfylket Nord-Trøndelag har denne invitasjonen til å komme med viktige og gode innspill til disse forhandlingene. Takk. Takk for orienteringen. Jostein Tøyte vil ha ordet. Vær så god. Ja, fylkesordfører. Da har vi altså fått avklart det at fylkesrådets uttalelse er innsendt enn innan fristen. Da blir det enda mer meningsløst at vi skal diskutere det her etterpå. Og eventuelt få lov, aller nådigst få lov til å komme med noe tillegg. Ellers så er jeg litt overrasket over at vi har et fylkesting i desember, første vekka i desember var det vel. Da er jeg litt overrasket over at fylkesrådet må lage sin innstilling den 10. november. Det må vel det da. Jeg kjenner ikke rutinene der så godt, men jeg er litt overrasket over at det må skje 4 vekker før fylkestinget. Jeg synes det er rart at ikke innstillingen fra fylkesrådet kan gjøre oss litt senere. Men uansett, jeg vil da oppfordre fylkesordføreren til at hvis den saken kommer til neste år, og det er mye som tyder på at den gjør, at det ordnes sånn at fylkestinget får uttale seg innen fristen før fristen går ut. Og jeg kan ikke se at det skulle være noe i veien for at det skjer eventuelt på desember-tinget. Takk for det. Jeg hører hva som blir sagt. Hovedsaken må jo være at fylkestinget får anledning til å uttale seg om en så viktig sak, og at det kommer departementet for øre, og at det blir lagt vekk på. Sånn har det vært, og sånn kommer det også til å bli. Og så er det nå med kalenderen å få det til å gå opp, og vi får en orientering fra fylkesråd Terje Sørvik, som kommer til å gå nærmere inn på detaljene i forhold til henne, og det som gjør at henne er litt problematisk i forhold til de fristene som gjelder. Takk. Ja, fylkesordfører. Fylkestingets råd forholder seg til fylkestingets utleggsfrist på 21 dager på saker til fylkestinget. Og så er det noe sånn at jeg kan jo ikke se at saken blir noe dårligere til at man tar denne runden og eventuelt ettersender nye momenter. Det sliter jeg med. Det ble ikke noe spørsmål i repliksform, men det ble kanskje litt svar. Takk for det. Vi går videre på talerlista.
Line Abel har gjort seg klar. Vær så god. Og neste som kan gjøre seg klar er Bjørn Engen. Fylkesordfører, det er mange som har snakket om hvor viktig landbruket er for næringen i Nord-Trøndelag og for Norge. Og for Nord-Trøndelag så er den sammen med foredlingsbedriftene den største næringen relatert til verdiskapning og sysselsetting. Og for landet som helhet, som har en selvforsyningsgrad på ca. 50% og en rask stigende befolkning, så vil produksjonskapasiteten i landbruket få stor betydning for den kriseberedskapen vi må ha for mulige katastrofer i fremtiden. For å opprettholde næringen og produksjonskapasiteten er det viktig å sikre rekruttering og lønnsomhet i næringen. Derfor er innspill til jordbruksforhandlingene veldig viktig. Vi ser i dag at det er spesielt ved større nye investeringer at det blir et problem å opprettholde en positiv arbeidsinntekt i næringen, til tross for at vi har et lavt rentenivå. Venstre er derfor av den oppfatning at det er enklere å skaffe nødvendige bevilgninger til økt investeringsstøtte, som kan redusere låneopptak og avskrivningsgrunnlag for den enkelte næringsutøveren. Vi ønsker derfor å få gjennomslag for en betydelig økning i investeringstilskuddene ved nybygging til driftsbygninger. Det er også viktig å opprettholde matproduksjon. Skal vi få til det, må vi bevare den arealressursen vi har og ta vare på dyrkamarka for fremtidige generasjoner. Venstre er derfor av den oppfatningen at vi må ha et sterkt jordvern, og det er litt overraskende at man ikke får flertall for det når det blir behandlet i komiteen. For å opprettholde og øke volumproduksjon må vi forutsette at en del driftsenheter må øke produksjonsnivået og dermed ha større driftsenheter. At disse driftsenhetene må tilføres mer areal fra andre eiendommer med kjøp eller jordeie. For å oppnå en sånn økning i produksjon må mer av virkemidlene rettes mot den enkelte produserte enhet for å stimulere til en sånn økning i matproduksjon. Men vi må også ta hensyn til den norske topografien og erkjenne at all dyrka mark ikke kan drives av store enheter, da avstandene blir for stor, sånn at gevinsten forsvinner i transportkostnader. Vi har også mye dyrka mark som har en størrelse og utforming, der det ikke er plass til at man kan drive effektivt med store landbruksredskaper. For å holde all dyrka marka i drift, må det derfor sikres en positiv driftsinntekt også for små driftsenheter. Det må være lønnsomt å holde små areal på 15-20 dekar i hevd med slått eller beiting. Vi tror derfor at et flatt kulturlandskapstilskudd for all bruk i kombinasjon med å fjerne omsetningskravet kan bidra til å oppfylle de her målene. For å kunne øke prisene på hver produsert enhet, må i midlertid tollvernet kunne justeres i forhold til prisstigninger både i Norge og andre land. Prinsippet om omlegging til prosenttoll på landbruksprodukter er derfor svært viktig. Landbruket har grunn til å takke Venstre, og spesielt stortingsrepresentanten til Nord-Trøndelag Venstre, for at prosenttollen som er innført videreføres i inneværende stortingsperiode. Det er viktig for å kunne opprettholde lønnsomheten i landbruket. Sist etter han var inn på fellesforslaget som Senterpartiet og Venstre legger frem for tinget. I tillegg så ønsker Venstre å frem et tillegg til punkt 7 på nytt. Og det lyder som følger, for å sikre fortsatt bosetting og drift ved de minste enhetene, bør det vurderes å innføre et flatt grønt landskapspleietilskudd og fjerne omsetningskravet for utbetaling av tilskudd. Takk. Da var det replikk fra Siv Bleikvass-Li, vær så god. Ja, takk. Representanten fra Venstre har noen spørsmål. Og bakgrunnen er jo, vi vet jo at antall enheter i produksjon i Norge har vært redusert med over 100 000 fra 70-tallet. Det har i snitt vært lagt ned 6 bruk hver dag fra 1970 og fram til 2013, hvis jeg husker rett. Og samtidig så har vi hatt en dobling av kjøttproduksjonen, vi har hatt en økning av produksjonen. Og så har jeg et spørsmål til Venstre, for at hvis jeg har skjønt det rett, så har de støttet innstillingen, og også innstillingen punkt 5, der det står «For å nå vedtatte produksjonsmål må virkemidlene i større grad knyttes til produsert volum og kvalitet». Og så har jeg lyst til å spørre dem, hvordan er sammenhengen da i forhold til det forslaget til et nytt punkt 7, for å sikre tillegg til punkt 7,
For å sikre fortsatt bosetting og drift ved de minste enhetene bør det vurderes å innføre et flatt grønt landskapspleietilskudd og fjerne omsetningskravet for utbetaling av tilskudd. Jeg får det ikke til å rime. Takk. Line M. Abel, vær så god. Takk, fylkesordfører. Jeg må forvente å bli drillet på dette her, skjønner jeg, denne settingen her. Jeg skal prøve å svare så godt jeg kan. Jeg tenker at det er viktig å ha to tanker i hodet samtidig. Jeg sa noen ting om den norske topografien, og jeg tror at hvis man skal klare å ha ikke skille landbruk og distriktspolitikk, så tror jeg nettopp det her med et flatt grønt landskapspleietilskudd vil på en måte være en del av det. Da kan man opprettholde drift også på de små enhetene. Så spør du om en ting til, som antageligvis har glemt nå. Men vi ser ikke at det noen motsetningsforhold i dette her da. Vi tenker at det må kunne gå an å gjøre begge deler, og vi tenker at det en fornuftig landbrukspolitikk. Det var det. Da ble det ikke noen flere replikker. Bjørn Engen, neste taler, vær så god. Ja, fylkesordfører. Jeg jo enig med mye som er sagt her, og at dette et godt saksomlegg, bedre enn på lenge. Kjenner ikke meg igjen i Trøytes betraktninger rundt det her. Jeg synes det som står på veggen her konkret, det målrettet og bra. Landbruksminister Sylvi Listhaug innla det nye året med blant annet et innlegg på nasjon.no. Der sa hun følgende. Jeg bekymret over sviktende rekruttering og vil gå i bresjen for å snakke opp landbruket. Samfunnet verdsetter ikke nok den verdien av å produsere mat, og sier samtidig at vi må formidle til ungdommen hvilke muligheter som ligger i næringen. Sitat, slutt. Her er store ord. Og vi får nå se nå om dette ord og handling står i stil. Når vi leser plattformen, så må jeg i hvert fall si fylkesordfører at jeg er usikker. Med dagens innspill til jordbruksforhandlinger, så er nettopp slike virkemidler en del av hovedpoengene. Virkemidler som gjør at landbruket blir attraktivt og interessant, og at unge rekrutteres inn og satser på matproduksjon. I desember gikk fylkesordføreren inn for å satse på mære. Og for å gjøre Mæres rolle som utviklingsaktør til å bli avgjørende inn i områder som rekruttering, kompetanse og forskning. Landbrukssamvirkets rolle som markedsregulator er en forutsetning. Og det er takket være gode og funksjonelle markedsordninger at vi i dag har et landbruk over hele landet. Markedsordninger er avgjørende for å nå produksjonsmål. Det er med på å skape forutsigbarhet for bonden, men også for næringsmiddelindustrien. Den er med på å hindre prisvingninger, og den er med på å stabilisere markedet. Konsesjonsloven er nå foreslått fjernet. Konsesjonsloven forteller selv i paragraf 1 hva som er hensikten med. Det er å regulere, kontrollere omsetning av fast eiendom for å oppnå et effektivt vern av landbrukets produksjonsareale, og legge til rette som eier og bruksforhold som er best til gang for samfunnet. Så et av målene med konsesjonsloven er at de som ønsker å drive jordbruk som må få kjøpt jordbruksarealet. Og nedgangen har i de siste 5 årene vært over 20 000 dekar, og dette er ikke god rekrutteringspolitikk. Tollvern og importvern er avgjørende for å beholde stabilitet i markedsordningen. I Nord-Trøndelag er det mye landbruk, og det er mye volumproduksjon, og det er sårbar for justeringen. Fylkesordfører, den første og beste anledningen landbruksminister Sylvi Listhaug har til å gjøre her bondeyrket mer attraktivt, det er nettopp nå til våren, jordbruksforhandlingene. Takk. Takk for det. Da er Torfinn Aas neste taler. Og så blir det en liten rokering i rekkefølgen. Etter Torfinn så kan en Gunnar Alstad gjøre seg klar. Ja, fylkesordfører.
så er vi altså ved en årlig øvelse. Vi fylkestinget sier innspill til jordbruksforhandlingene. Og det som sler meg, fylkesordfører, er jo at etter å ha lest det som foreligger i denne saken når det gjelder selve innstillingen, vurderingene fra fylkesrådet, det merknadene som er kommet, og endringsforslagene og det som er sagt i debatten her, så kler meg at vi er veldig enige denne gangen. Det her er faktisk, vi er enige både om bruken og vektlegging av det viktigste virkemidlene som nyttes i avtalesammenheng. Så tror jeg ikke at årsaken til det bare ligger i den kjennskjerningen at fylkestinget har vedtatt svært så ambisiøse mål for landbruket i produksjonsmål for landbruket i fylket. Til det er det jo tilsynelatende litt for mange veier fram imot det målet. Noe av årsaken til enigheten er, sånn som jeg registrerte, det er at det er en veldig økende felles politisk bevissthet i denne forsamlingen rundt landbrukets store betydning for verdiskapningen i fylket. Og at de, den, og han har fått en økt bevissthet rundt akkurat at Nord-Trøndelags landbruks betydning for den totale matproduksjonen i Norge. Og det er en bevissthet som jeg tror i stor grad er skapt gjennom det arbeidet som vi startet opp med utarbeidelsen av landbruksmelding for Trøndelag. For det synes jeg var et veldig flott initiativ, og det har tilført kunnskap i denne forsamlingen som er nødvendig. Men den viktigste årsaken er selvsagt det godt gjennomarbeidet forslaget til vedtak som foreligger fra fylkesrådet og den grunnige vurderingen som er gjort der. Her synes jeg at fylkesrådet har gjort et skikkelig stykke arbeid, og jeg skal ikke gå inn på alle de enkelte kulepunktene i det forslaget til vedtak, men jeg er veldig fornøyd med at det den gangen har vært enig om at virkemidlene i større grad skal knyttes til produsert volum. Og at bondelaget også har sagt seg enig til akkurat den dreiningen. I tillegg så vil jeg bare si at det siste kulepunktet er viktig, og at betydningen av markedsordningene ikke kan understrekes mange nok ganger. Bjørn Engen var jo ganske nøye inn på det. Så er ikke jeg, til tross for Listhaug sin agering i denne saken, så er ikke jeg så veldig urolig, for på et seminar om markedsregulering for jordbruksvarer som ble arrangert av Virke, altså da Virke med stor V, så var det faktisk full oppslutning om de viktigste elementene i dagens ordning. Og det er nesten sånn med å klippe seg selv i armen når administrerende direktør i Synnøve Finden sier at han heller ikke ser noe alternativ til den ordningen vi har i dag. Så det er mange fylkesordførere som driver oss å møte seg selv i døra i denne saken. Så er det jo sånn at en rekke til landbrukets rammevilkår gir de lovmessige bestemmelser nedfelt i viktige lover som konsesjonsloven og jordloven, altså helt uavhengig av avtaleverket. Regjeringsplattformen til den nye regjeringen varsler jo store endringer når det gjelder nettopp de juridiske virkemidlene. Og jeg tror at landbruket vil møte noen utfordringer på dette området som vil være langt større enn dem som vil kunne oppstå ved store og små endringer i prioriteringen mellom de virkemidlene som kanaliseres gjennom jordbruksavtalen. Bare så det var sagt avslutningsvis, fylkesordfører, men den debatten må vi ta en annen gang. Den er også viktig for den nordtrønderske landbruket. Takk. Takk for det. Da er neste taler Gunnar Alstad. Thomas Iver Hallem kan gjøre seg klar. Fylkesordfører, Senterpartiet er veldig glad og enig i at fylkesrådet i sin vurdering skjer med uro på de konsekvensene det kan ha for Nord-Trøndelag, med de relativt store endringene i distrikts- og landbrukspolitikken den blåbrå regjeringen har kastet ut ideer om de siste ukene. Senterpartiet er veldig enig i den merknaden som saksordfører har skrevet i saken, og personlig må jeg si at det kraftfulle innleggen jeg hadde i begynnelsen av saken her, er jeg veldig enig i og glad for. Videre vil jeg som mange andre si at saksutredningen som lå til grunn for fylkesrådssaken er meget god. Det er en saksutredning som bør leses av alle sammen som har interesse for landbruket i Nord-Trøndelag. Den drar oss gjennom betydningen av landbruket i Nord-Trøndelag. Den tar opp aktuelle problemstillinger som behovet for investeringsmidler, behovet for kompetanse, behovet for effektivt uttak av skadegjørende rovvilt og så videre. Men den tar opp jordvern som en absolutt forutsetning for økt matproduksjon. Den tar opp et velfungerende importvern som et forutsetning for mulighet for inntektsutvikling i landbruket. Og ikke minst tar den opp markedsordningene som helt avgjørende element for å ivareta landbruket i hele landet. De siste tre temaene her
er grunnleggende elementer i norsk landbrukspolitikk. Her hadde Senterpartiet ventet at rådet kanskje i større grad hadde tatt med de grunnige vurderingene som lå i saksutredningen over til vedtakspunkt til fylkestinget. De fire foregående årene der fylkestinget har gitt innspill til jordbruksforhandlingene, har det ikke vært noe grunnlag for å ta inn importvern, ta inn jordvern, ta inn markedsordninger eller landbrukssamvirkets rolle som markedsregulator. For de her elementene har ligget fast. De har vært bærende elementer i norsk landbruk, i den norske landbruksmodellen det nå i flere ti år. Nå er det blitt satt på spill av den blåblå regjeringen, og derfor er det nødvendig å ta det med nå. For i landbrukspolitikken i det store må vi ordne opp i først før vi kan ta tak i det små. Fordi landbruket er en langsiktig næring, beslutninger om investeringer i ny driftsbygning eller valget om å kjøpe en gård for å satse på landbruk, må ha et langsiktig perspektiv. Skapes det store usikkerheter om de fremtidige rammebetingelsene, vil det gå utover investeringslyst, og det vil gå utover rekrutteringen. De siste års styrking av landbruksnæringen har ført til mer optimisme og investeringslyst, skriver Fylkesrådet. Den utviklingen av Senterpartiet skal fortsette. Takk. Takk for det. Da var det en replikk fra Fylkesråd for næring, Terje Sørvik. Ja, fylkesordfører, det er med stor tilfredshet at man ser at det er bred og god tilslutning til en viktig sak, næringsmessig så vel som samfunnsmessig for distriktsfylket Nord-Trøndelag. Det setter man pris på. Så er det sånn at saksframlegget som får velfortjent skryt her i dag, det er en del av saken. Og det er også dermed en del av innspillet som sendes inn til Landbruksdepartementet. Så her ble ikke noe spørsmål til representanten Alstad, men det ble kanskje litt mer sånn oppklarende kommentar. Takk for det. Neste mann på talerlista, det var Thomas Iver Hallem, og at Trine Hallem kan holde seg klar. Ja, jeg har egentlig en tre ting jeg skal innom. Det første i forhold til at jeg synes det utifra premissen for hele debatten, så er det viktig å ha noe grunnlag, og det er ønske om økt matproduksjon fram mot 2030, og den 20% veksten som vi unisont har vært enige om vi skal legge som grunn og botten for å arbeide videre. Og videre på mange måter i forhold til saksframlegget, den premissen som ligger i saksframlegget i forhold til hvordan situasjonen man anser regjering og på mange måter at Stortinget har vært i etter valget, og på mange måter konkretisere veldig rundt noen av bekymringene som ligger til botten for dokumentet og flere av tiltakene som det nevnes der. Det er grunnlaget mitt for å gå inn på punktene som vi har diskutert med i komiteen og med Arbeiderpartiet og med andre i forhold til hvordan vi skal være med og forbedre de punktene som ligger der. Det kan være en annen inngang det, innom man har en mer sånn markedsliberalistisk tilnærming som Teigen har i FRP har i en flere runder, som gjør at du på mange måter kan hekke tak i enkelt element og være enig i det i forhold til innspillet som ligger der. Det er en forskjell på, og det er en annen inngang som er Senterpartiet inn FRP i saken. Og derfor våre presiseringer og tillegg som kjenner der. Så må jeg ta opp fylkesordfører. Det faktum at jeg mener at fylkesråden er i beste fall upresis i forhold til gjengivelse av brevet som ble sagt sendt til fylkeskommunen i oktober. Fordi at på siste side så står det følgende. Fristen for å sende oss innspill er 1. februar 2014. Mange av fylkeskommunene har de siste årene bedt om å få utsett denne fristen. Det er viktig at fristen for innspill blir overholdt, slik at departementet har muligheter til å ta med innspillene i forberedelsene til jordbruksforhandlingene. Vi ber derfor om at fylkeskommunene må tilpasse sine prosesser i forbindelse med innspillene, slik at departementet mottar innspillene innenfor fristen.
på et parlamentarisk språk, så mener de at det ganske tydelig hva departementet vil. Og det var en etter mitt syn ikke en presis gjengivelse av brevet fra Sørviknes til Sørvik til fylkestinget i denne omgangen. Derfor så valgte jeg å ta opp det. Poenget det at vi må komme i forkant sånn at de faktisk har mulighet til å ta med i våre innspill i debattene som skal foregå i departementet. Og da synes jeg det at for neste år så kan vi i hvert fall ha en runde da i forretningsutvalget om det er mulig å avvike i forhold til fristene da, som gjør at det eventuelt kan komme på desembertinget slik at vi kommer i rett prosess for departementet. Det er en runde jeg synes vi bør ta i forhold til en så viktig sak, fordi at det nå kjører seg opp i forhold til forhandlinger og tilbud, og da mener jeg det en fordel av våre forkant. Vel, det var en diskusjon om hvem som representerte folket hen. I hvert fall så er det således at de har gjort flere undersøkelser. Det er at 80% av de norske folk mener at den norske landbrukspolitikken og produksjonen og omfanget skal være på noenlunde samme nivå som det i dag. Jeg registrerer at et parti som mener å representere folket i dag ikke støtter viktige virkemidler som tollvern for å opprettholde den type landbruk rundt om i hele landet. Takk så langt. Jeg rekker med det blir et replikkordskifte. Takk for det. Så langt har jeg ikke registrert. Det var replikken. Hvordan? Ja, riktig innlegg. Ola Morten Teigen har tegnet seg i siste runde som innlegg, og det er notert. Men før det så er det Trine Hallem som har innlegg. Vær så god, Trine. Ja, takk for det, fylkesordfører. Det er jo som sagt tredje gangen vi holder på med dette her, og det som er godt å konstatere det er jo det at det er så stor grad av enighet i fylkestinget og såpass stor grad av forståelse for utfordringer som her næringen har. Så har jeg lyst til å se at det er stor enighet, og vi er også veldig mye enige med Senterpartiet, men jeg finner jo grunn til å påpeke at det, takket være det at man har brukt tid, så har det vært gode prosesser med organisasjonene til landbruket, og det er også riktig å minne her forsamlingen her på at bondelagets leder har gitt ros til det fremlegget og den innstillingen som fylkesrådet vårt har avgitt. Så er det, som mange har påpekt, en situasjon som er annerledes nå i og med at man har en landbruksminister fra Fremskrittspartiet. Og det er nok utvilsomt sånn at næringen vil stå overfor nye utfordringer. Et bakteppe å ha med seg er likevel det som Fylkesrådet skriver i sin vurdering, at selv om man i Nord-Trøndelag er prisgitt nasjonale rammebetingelser, så er alle næringer kjent med både nytenkning og friske vurderinger. Så gjenstår det å se hvor friskere nytenkningen blir etter hvert. Så er det sånn at nå er både overordnet perspektiv på jordbrukets betydning og viktige områder diskutert, og vi ser at alt henger sammen på dette området. Jeg vil ha noe fokus på skogbruk i mitt innlegg videre, fylkesordfører. Skogbrukets betydning og skogindustriens betydning for Nord-Trøndelag med hensyn til verdiskaping og sysselsetting er godt kjent i dette forsamlingen. Skogbruket preges av høye transportpriser, fallende tømmerpriser og vedvarende behov for å øke lokal tømmerforsyning. Vi importerer tømmer i Nord-Trøndelag. Det er fortsatt et stort potensial for økt avvirkning, da omtrent bare 45% av tilveksten tas ut. Rasjonelle driftsmetoder i ofte krevende terreng, det betinger optimalisert logistikk og økt satsing på veibygging, både når det gjelder skogsveier og øvrig utbygging av veinettet, vil derfor bidra til økt avvirkning. Infrastrukturens betydning på dette området her er veldig viktig. Så er det også mer direkte i selve jordbruksforhandlingene, er det jo sånn saksfremlegget viser, at støtte til nærings- og miljøtiltak i skogbruket, de såkalte NMSK-midlene, som kystskogbruksmidlene, det ble et langt ord, som berører skogbruket direkte. Dette midlene er viktige, og de har fortsatt veldig stor betydning for det arbeidet som skognettverkene gjør. Den nye regjeringen halvert som sagt midlene til kystskogbruket i fjor høst, og det ble også en reell reduksjon i midlene til skogbruksplanlegging. Dette her vil selvsagt få konsekvenser. Så er det som sagt sånn at det gjenstår jo å se. Man skal tørre å ha litt is i magen, og selv om mange av oss er skeptisk, så altså det er jo begrenset i hvor stor grad nød lærer naken kvinne å spinne, men for en næring som over lang tid har vært i skvis. Men tiden vil vise. Takk for det. Ola Morten Teigen, vær så god.
Og det for øvrig siste inntegna taler. Vi registrerer en til. Foreløpig siste. Hallem drar jo opp en del problemstillinger som jeg føler at jeg er nødt til å kommentere. For det første så vil jeg bare si at jeg er helt enig med Thomas Iver Hallem. Det er store forskjeller på Senterpartiet og FRP i denne saken. Men heldigvis så er det også en del ting vi er enige om, og en par av dem står oppe på tavla der. Blant annet at det er ekstremt viktig for Nord-Trøndelag å sikre bedre lønnsomhet til melkeproduksjon. Det er ekstremt viktig for Nord-Trøndelag, og det er en stor mulighet til næringsutvikling for Nord-Trøndelag å få bedre benyttelse av beiteressursene vi har. Det ligger det betydelig potensial for økt kjøttproduksjon blant annet. Men det er jo også noen forskjeller, og dem skal jeg komme litt tilbake til. Men i forhold til forvaltning av folkemeninger, det ble jo siktet til, eller blant annet dratt frem det med produksjonsmål og norsk produsert mat. Og vi er jo enige i at det skal være høye produksjonsmål for Norge. Og har jo Fremskrittspartiet kunnet fått gjennomslag for en par ting, blant annet spesielt på rovdyr, så ville det jo vært mye lettere å øke kjøttproduksjon, for eksempel på småfe. Det har vært lettere med vår politikk på rovdyr. Nå er det dessverre ikke helt flertall for det på Stortinget enda. Vi får se hvordan forhandlingene går og perioden går, men det er jo håp om at Høyre også, som fylkesråden i går var innom, kommer enda sterkere på banen i forhold til det spørsmålet. Men det er jo verdt å merke seg at Fremskrittspartiet på enkelte målinger også har vært nest største parti blant bønder, så det er jo ikke alle bønder som tror at det er håpløst alt vi ferder med. Og det er jo gledelig. Det har vært, som et eksempel, betydelig nedgang i antallet bruk, men samtidig, som Høyres representant var innom, så har det vært en økt produksjon. Altså, det har skjedd en betydelig effektivisering og produktivitetsøkning i landbruket. Og det tror jeg vi i hovedsak skal være glad for. Det betyr at vi fortsatt får god norsk mat til en relativt fornuftig pris. Vi har høye produksjonskostnader i Norge i alle bransjer, også i denne, og det må vi akseptere. Men det betyr ikke at vi skal slutte å jobbe for å få dem ned, uten at vi skal drive med sosial dumping av bønder av den grunn. Det er det en vanskelig balansegang, men den prøver vi å gjøre noe med. Og så synes jeg om man problematiserer litt fra Senterpartiets side, og det må jeg få lov til å kommentere. Også Fremskrittspartiet ser positive virkninger av tollvern, men det betyr ikke at tollvernet er nødt til å være 100% nøyaktig liksom i dag, fordi at næringen ellers vil gå under. Det tror ikke jeg noe på. Det har vært bønder i det landet her i tusenvis av år, og det kommer det til å være uavhengig av tollvern eller ikke. Men det er to forskjeller jeg må trekke fram. Mitt inntrykk er at Senterpartiet drømmer om fortiden. Fremskrittspartiet har ambisjoner for fremtiden for denne næringen. Og Senterpartiets grunnholdning virker å være at bønder må beskyttes. Fremskrittspartiets holdning er at bønder er dyktige og konkurransedyktige og må gis muligheter til å utvikle seg. Jeg gjentar det hovedpoenget jeg bruker å komme med hver gang. Det skal lønne seg å være en god agronom. Det prøver denne regjeringen å gjøre noe med. Takk. Takk for det. Kjersti Tommestad har bedt om en replikk. Vær så god. Ja, fylkesordfører, jeg fikk bare lyst til å utfordre representanten Teigen på folkemening. For det er vel ikke sånn, fylkesordfører, at folkemeningen ikke ønsker rovdyr i norsk fauna? Og det kan jo høres ut som en forutsetning for FRP sin landbrukspolitikk. Så jeg kunne godt tenkt meg å få et svar på det, for folkemeningen her i landet ønsker å ha rovdyr. Og da må man ta høyde for det. Takk. Vær så god, Ola Morten Teigen. Da kommer vi jo inn på fylkesordfører berørte parter i det her også. Og jeg er ikke overbevist om at folkemeningen er i lierne i at det er greit å legge ned alle søvbruk fordi at de skal drive en sånn dyrepark for rovdyr i stedet. Det blir det veldig lite næring, det blir veldig lite å leve av det der. Så jeg tror at man også noen gang må være villig til å se på hvem er det som faktisk sitter med byrden. Det er ikke så veldig stor byrde for dem som kanskje er de sterkeste forkjemperne og som knapt har sett en bjørn på ordentlig. Det har innbyggerne lierne, og det tror jeg vi skal hjelpe dem med å redusere problemet med, i stedet for å bry oss alt for mye om hva enkelte som knapt har sett en bjørn i Oslo mener om den saken. Takk. Kjersti Tommestad, vær så god. Ja, fylkesordfører, men jeg fikk i grunnen ikke noe svar på spørsmålet om hva som var FRP's politikk på området.
Men nå vi jo et distriktspolitikk alle sammen, men det hadde vel ikke vært interessant å høre dessverre. Takk. Det får du antagelig, Ola Morten Teigen. Vær så god. FRP's politikk følte rovdyr, for å være konkret på det, det at flere rovdyr må tas ut mer effektivt enn i dag. Det må være slutt på å overføre rovdyrbelastninger til de lokale næringsutøverne, for eksempel i Lierne, Rørvik, i hele Nord-Trøndelag faktisk. Det skal være lett å ta ut rovdyr, og det bør være færre rovdyr enn det vi har i dag. Takk for det. Neste innlegg får vi fra Frode Revhaug og Thomas Iver Hallem. Er så langt siste inntegnet taler deretter. Vær så god. Fylkesordfører, for å ikke være en sånn, jeg ingen ekspert på landbruk, så det blir veldig interessant å høre på debatten. Det mye bra som sagt. Det sagt mye. Jeg har lyst bare til å trekke fram en artikkel som sto i Trønderavisa i mellomjula. Han Terje Sørvik som fylkesråd har fått veldig mye skryt, så det er berettiget. Han har en meget god kronikk i Trønderavisa i mellomjula, som går på blågrønn matrevolusjon. Det er spennende og spennstige tanker om å gjøre Trøndelag til Norges nasjonale matregion nummer én. Gjennom kronikken så er Sørvik innom lokalt råstoff, kunnskapsbasert landbruk, rekruttering, den blå næringen og mulighetene fremover. Jeg tror at i likhet med Sørvik at både den blå og den grønn næringen i Trøndelag har potensial. Vi har råstoffer, og ikke minst så har vi dyktige folk i næringen. Takk. Takk for det. Thomas Iver Hallem, vær så god. Og da er det ikke flere inntegnet. Ja, fylkesordfører, jeg synes det at, som jeg ikke sa innledningsvis, var det at saksordfører har en god fremstilling som var gjort på en folkelig måte som gjør at på mange måter vi skjønner hva henne dreier seg om. Og det setter jeg stor pris på at man klarer å formidle. Og så er det således at det tydeligvis også er OL med lyd, men etter hvert så får vi sikkert på den også. Men det som er mitt anliggende i forhold til våres ønska målsetting fram mot 2030 og 20% øka matproduksjon i fylket våres, er at alle tiltak må legges til rette for at vi skal oppnå de målsettingene. Legges til rette for at vi skal ta hele Nord-Trøndelag i bruk, og at vi på mange måter får forløst de mulighetene som ligger rundt i fylket vårt. Og da kan man jo stille seg spørsmålet da, om representanten Teigen og hans regjering har kommet med de første virkemidlene for at vi skal begynne å nå det. Om det var den øka kostnaden for avgiftsfri diesel, som på mange måter skulle være med på å bidra til det. Om det var skatteskjerpelser til landbruket som treffer bønder som tar over gårda og gjør dem i mindre i stand til å investere i nytt driftsapparat, men får en skatteskjerpelse til Siv Jensen. Eller om det er det at det eneste departementet som finansministeren faktisk var inn og tok ned i årets oppgjør, det var innenfor landbruks- og matdepartementets område, som gjorde at det blant annet et viktig tilskudd til å få produsert bioenergi til brensel i Nord-Trøndelag kom bort. Ja, i hvert fall er det sånn at flere av de virkemidlene ikke anser det som veldig viktig for å fremme produksjon av mat i Nord-Trøndelag, snarere tvert om. Så når representanten Teigen kommer med argument som på mange måter skal gjøre at han står for en politikk som frigjør den store produsenten for å skulle produsere mer mat for mer penger, så blir det et paradoks at det på mange måter han da ikke vil være med å støtte. Det er et tungt tollvern som til enhver tid endrer seg for å vareta norske interesser. Det vil ramme den største produsenten på melk i første omgang, hvis man ikke har en innretning på tollsystemet som gjør at man er verna i forhold til den produksjonen som er rundt oss i verden. Så det er på mange måter kanskje på tide at representanten fra FRP kommer med noen tiltak som peker opp fylkesordfører, i stedet for at det bare er retorikk uten innhold. Takk. Takk for det. Debatten har vært lang og ser ut til å gå mot slutten. Jeg har ikke registrert flere innlegg.
Det betyr at vi skal avstemme saken, og da tror jeg aller først må spørre forsamlingen. De har kommet fram. SV har fremmet 4 forslag, som ikke registrert, altså 1 forslag i 4 punkter, i tillegg til det som foreligger. Er det behov for forsamlingen å trekke pusten og en kort gruppesamling før vi går til avstemming, eller er de beredt til å gå til avstemming? Jeg tolker forsamlingens taushet i retning av at vi kan avstemme saken sånn som den foreligger. Og da er mitt forslag at vi avstemmer på samme måten som den ble avstemt i komiteen. Og det vil si at vi først avstemmer fylkesrådets innstilling på de 2 første punktene. At vi deretter tar Venstre og Senterpartiet sitt forslag til endring i punkt 3. Og at vi foretar en alternativ votering der. Videre at vi tar fylkesrådets innstilling i punkta 4, 5, 6 og 7. Og at vi tar Venstres tillegg til punkt 7. At vi tar fylkesrådets innstilling til punkt 8. Og Senterpartiets sitt tillegg til punkt 8 i neste omgang. Og deretter Senterpartiet og Venstre sitt forslag til nytt punkt 9. Og så Senterpartiet og Venstre sitt forslag som ligger an til å bli omtrent gjenstemmig i punkt 10. Nå har jeg referert numra her, og det er klart at hen kan avstemming avstedkomme at det blir endring på nummerrekkefølgen, men jeg går ut ifra at de holder orden på henne sånn at de skjønner hvilke forslag det snakker om. Og så at vi tar opp SV. Helt til slutt da, SV sitt forslag i 4 punkt. Hvis det er greit at vi tar det samlet, så gjør vi det. Og hvis SV ønsker punktvis avstemming på de 4 punkter, så, og det nikkes, det betyr at vi etter at vi har avstemt saken i henhold til den prosedyren som jeg har referert, så tar vi opp SV sitt forslag i 4 punkt og avstemmer punktvis den saken. Er det innvendinger til måten å avstemme saken på? Det er en kommentar. Siv Sætran, vær så god. Nei, det må fremføres ifra talerstolen. Ja, fylkesordfører, bare for å ha det helt klart, nå er det sånn at forslaget fra Senterpartiet i forhold til punkt 8, det er ikke lenger et tillegg, men det er et forslag til endring, sånn at vi ber om at de 2 punktene settes opp mot hverandre. Takk. Det er notert og blir etterfulgt. Da er vi klar til votering. Og vi tar først opp fylkesrådets innstilling punktene 1 og 2. De som ønsker å ytre seg imot det, de gir uttrykk for det nå. Og det stemmes. Det er enstemmig. Så har vi Venstre og Senterpartiet sitt forslag om endring i punkt 3. Det setter vi da opp imot fylkesrådets innstilling, og de som forholder seg til fylkesrådets innstilling forholder seg i ro, ja, og de som stemmer for Venstre og Senterpartiet sitt forslag til endring, de viser det ved stemmetegn, og det stemmes. Da falt det forslaget med at det fikk 11 stemmer, mens det var 24 som stengt for fylkesrådets innstilling. Da har vi fylkesrådets innstilling til punkt 4, 5 og 6, som herved avstemmes, og det stemmes. De som er uenige i det, de viser med stemmetegn, og det øvrige forholder seg i ro. Den er enstemmig. Så har vi Venstre som har et tillegg til punkt 7 som avstemmes. De som støtter Venstre sitt forslag om det tillegget, de viser det ved stemmetegn, og det stemmes. Det tillegget fikk 4 stemmer, og det falt. Så har vi fylkesrådets innstilling til punkt 8 som
legges fram og avstemmes, og det er enstemmig. Det var der vi har et alternativ, og det var Venstre som fremmet et alternativ, dem som... Det var Senterpartiet, beklager. Det var Senterpartiet som fremmet et alternativ, og vi stemmer alternativt. De som støtter forslaget fra Senterpartiet, de viser stemmetegn. De øvrige får holde seg i ro, og det stemmes. Alternativet fikk 9 stemmer, og det opprinnelige fikk 26, og det er hermed vedtatt. Så har vi Senterpartiet og Venstre, nytt punkt 9, som avstemmes. De som støtter det forslaget, de viser det ved stemmetegn, og det stemmes. LV støtter forslaget, 24 imot, og det falt. Så har vi punkt 10, som er det omforente forslaget mellom Senterpartiet og posisjonspartiene, for å si det sånn. Og det settes under avstemning. De som støtter det forslaget, de får holde seg i ro, og de som er imot, de viser det ved stemmetegn. Det forslaget ble vedtatt. Det var 3 stemmer imot, og 32 blir det som stemte for. Og det er dermed vedtatt. Så har vi forslaget fra SV, fra 1 til 4. Og det første, det gikk på den refusjonsordningen. Jeg må spørre henne for å få teksten helt klar. Det første gikk på det at vi skulle gi uttrykk for uro i forhold til landbrukspolitikken. Vi kan jo for så vidt ha fått referert de 4 punktene sånn som vi har notert dem. Det var det første, og det andre gjelder konsesjonslovgivninga som må ligge fast. Og det tredje gjelder tilskudd til rydding av kulturlandskap som virker til biobrensel, og at det må gjennomføres. Og det fjerde gjelder tilskudd til økologisk landbruk med opprettholdelse for å nå vedtatt mål om 15% økologisk landbruk er det som står. Det var de 4 punktene litt summarisk referert. Vi tar dem i rekkefølge. De som støtter SV sitt forslag i punkt 1 som er referert, de viser det ved stemmetegn, og det stemmes. Ni støttet forslaget, og 26 gikk imot, og det betyr at forslaget er falt. Det neste forslaget tas opp tilsvarende til avstemming, og det stemmes. Det gjelder konsesjonsloven. Ja, dem som støtter forslaget viser det ved stemmetegn. Og det er samme fordelingen, 9-26, og forslaget er falt. Så har vi det tredje forslaget som gikk på tilskudd til rydding av kulturlandskap. Vi avstemmer det helt tilsvarende. De som støtter forslaget viser det ved stemmetegn, og det stemmes. Forslaget falt ved at det fikk 8 stemmer, 27 stemte imot. Så har vi det fjerde punktet som gjelder økologisk landbruk, og vi avstemmer det tilsvarende. De som støtter forslaget viser stemmetegn, og de øvrige får holde seg i ro. Det stemmes. LV støtter forslaget, og det er dermed fall mot 23. 24. Greit. Det faller i alle fall.
Da ser vi at vi fortsatt ikke har avstemt punkt 7. Og det er et tillegg ifra... Ja, riktig. Tillegget, men selve punktet i innstillingen fra fylkesrådet er ikke avstemt, og den tas herved opp til avstemming. De har punktet fra dere. De som er enige i det punktet, sånn som det foreligger, de får helse i ro, og de som er uenige, de viser det ved stemmetegn, og det stemmes. Det var enstemmig. Da kan ikke jeg se annet enn at vi har vært igjennom alle punkter. Vi kunne selvsagt ha tatt opp hele saken og avstemt den sånn som den er. Det er det ikke behov for. Da er vi gjennom de to første sakene på saklista. Klokka er 11:45. Spørsmålet er, skal vi, og vi har annonsert lunsj klokka 12. Det er jo ikke sikkert at det er umulig å ha tatt lunsjen med en gang. Jeg er litt i tvil. Skal vi ta løs neste sak? Det er mulig vi røkker neste sak. Hva er stemningen? Jeg spør. Kjør på. Vi tar opp sak nummer 3. Jostein Trøyte er saksordfører. Trøyte, vær så god. Det var lite reaksjon. Jostein Trøyte er saksordfører på sak nummer 3, og ordet er ditt. Dette saken her er egentlig en veldig stor sak. Hvis vi går inn til saksframstillingen og vedlegget her, så er det jo nærmest en sånn beretning om rikets tilstand, som vi kunne ha brukt både hen da, og kanskje flere dager på og diskutert. For det er veldig omfattende, selvfølgelig, denne planstrategien her. Som saksordfører da, så veier jeg opp til seg at det i saken er behandlet i de to foregående kommittemøtene. På det siste kommittemøtet så kom det fram et tilleggsforslag fra Senterpartiet som nok vil bli fremmet her i dag. Men innstillingen fra rådet er jo kommittéen enstemmig bak. Vil da videre gå over litt og snakke på vegne av partiet. Fylkesordfører. Og det, da vil jeg bare helt kort nå nevne en del av de punktene som vil bli sentral ved gjennomgang av det her saken når den kommer til fylkestinget. For det nå legges jo da opp til at det her planstrategien, den skal behandles av sittende fylkesting, og med ferdigbehandling av planstrategi 2016-2020, det skal da endelig avgjøres av den neste fylkestinget. Og det er jo en behandlingsmåte som saksordføreren sluttet seg til i sin saksordførermerknad. Når det gjelder her forskjellige punktene her, så vil jeg knytte noen korte kommentarer til det. For eksempel da, når det gjelder det her med arbeidskraftssituasjon i fylket, så er det jo påpekt både ifra Miljøverndepartementet, som har da for ordens skyld vært å nevne det, at planen er jo godkjent av Miljøverndepartementet, men de har jo noen merknader her. En av merknadene da går jo da på at de kommenterer sysselsettingen i fylket, og det bemerkes jo spesielt her hvor sentral innvandringen, altså arbeidskraft fra andre land, hvor sentralt det er, og i Nord-Trøndelag, det vektlegges spesielt. Samtidig så blir det også da påpekt at med den, når den så sentrale delen av arbeidskraften består av innvandringer, så påpekes det jo det at den arbeidskraften er over gjennomsnittlig mobil innen de nasjonale grensene, og at det ligger utfordring bare da ikke i å rekruttere denne arbeidskraften, men også da å beholde på de arbeidsplassene de er med på. Når det gjelder på utdanningssiden, så er det påpekt blant annet at
en god del av søkerne til læreplasser fortsatt ikke får det. Det jo en utfordring som fylkesrådet har tatt opp flere ganger, og som det må da jobbes videre med. Det jo påpekt da når det gjelder behovet for og problemer med kompetent arbeidskraft i de nordtrønderske kommunene, at her det utfordringer. Det videre da sagt i saksframlegget at når det gjelder landbruks- og distriktspolitikk, så det et problem når det gjelder bosetting i rurale områder i fylket, når regjeringen varsler at distriktspolitikk og landbrukspolitikk ikke lenger skal ses i så sterk sammenheng. Det tror jeg vi snakket om tidligere også, ordfører, den saken der. Når det gjelder på energisiden, så det jo det å bemerke at når det gjelder elforbruket i fylket, så har det gått ned de siste årene på bakgrunn av to ting. En del endringer innen industri, og i tillegg et redusert forbruk i husholdningene. Når det gjelder fossilt brennstoff, så har derimot forbruket øker betraktelig, og det jo da også tatt opp i en felles merknad fra Venstre og SV, med utgangspunkt i en merknad som Venstre fremmet i komiteen, at med problemer omkring det, at det en situasjon vi ikke kan fortsette med. Når det gjelder biogass, som også da omtalt i den felles merknaden fra SV og Venstre, så jo det også påpekt at produksjonen av biogass må oppvurderes, og vil da minne om en interpellasjon i forrige fylkesting som oppfordret fylket til å ta en aktiv rolle i den sammenhengen. Videre, det som er sagt når det gjelder vindkraftutbygging, at det ikke kan forventes konsesjoner utover dem som allerede godkjent på det området. Jeg skal ikke si veldig mye om når det gjelder kommunikasjon, for det har vi også diskutert før i dag. Når det gjelder folkehelse, så det jo bemerkt at departementet påpeker at målene i den folkehelse og tiltakene der, de for lite tydelige. Så der har de da som skal jobb med neste plan for 2016-2020 utfordring å være mer tydelig, og fylkestinget må være oppmerksom på det i sin behandling. Når det gjelder samiske, så det jo nevnt her at det har fylket ansvar, både når det gjelder på arealsiden og når det gjelder samisk kultur, og det nevnes der da Hint sin rolle, det nærmes Grogn videregående skole sin rolle, og det nevnes Sammen Sitje. Der har Nord-Trøndelag fylke et stort ansvar når det gjelder å ta vare på næringsgrunnlag for reindriftsnæring og for å ta vare på samisk språk og kultur. Når det gjelder arealbruk, så det spesielt påpekt det her med at det blir behov for en plan når det gjelder mineralressurser i fylket. Der har da Senterpartiet et tilleggsforslag som jeg rekner med at partiet gjør godt rede for ved at de, i tilfelle de fremmer på nytt det forslaget som ble fremmet i komiteen på dette området. Jeg tror ikke jeg bruker mer tid på dette nå, så... Takk for det. Da Thomas Iver Hallem neste taler. Mildred Marita Ramberg-Røtte kan gjøre seg klar. Ja, fylkesordfører. Innledningsvis så fremmer jeg det tilleggsforslaget som jeg fremmer i komiteen til fylkestinget til avstemning. Det at egentlig vi går videre ut ifra det som representanten Trøyte var inne på, nemlig hva det som muligheter av verdiskaping utifra det sysselsettingen i Nord-Trøndelag.
Det er jo ikke bare overfor Nord-Trøndelag fylkeskommune at departementet påpeker det med mulighetene som ligger i mineralressursen. Det har man jo påpekt overfor flere fylkeskommuner og på mange måter synliggjort det at man nå må ta et mer offensivt holdning i forhold til å avklare noen hovedprinsipper gjennom et planarbeid på hvordan henne kan brukes. Videre så stemmer seg jo bra og i forhold til det oppfølgingen som startet i den forrige regjeringen med statsråd Giske, som nettopp sett fokus på at mineralressursen var en av de mulighetene som ga verdiskaping rundt om i Distrikts-Norge i forhold til både arbeidsplasser og muligheter å love til nå. Så derfor så ønsker jeg egentlig å få fram henne for å på mange måter være med å støtte opp under det arbeidet som for øvrig gjøres på henne området. Vi vet det er områder som arbeider spesifikt med det i Namdalen, men henne gjelder hele Nord-Trøndelag. Vi står i dag i en kommune som definitivt har stor verdiskaping utifra mineralressursen med utgangspunkt i Tromsdalen, og jeg er helt sikker på at her er det muligheter for fylket å høste større verdiskaping i fremtiden hvis vi gjør det nå i forkant med et planarbeid. Da vinner vi å komme i forkant av utfordringene når et sånne saker dukker opp som konkret. Da har vi haft noen vurderinger på overordnet nivå i forhold til hva er det som er klokt at man benytter i forhold til henne, og hva er det som er klokt man verner i forhold til sånne type spørsmål. Derfor så tror jeg det at med erfaringer vi også var inne på i stad i forhold til vindkraft, så er det klokt å ha sånne diskusjoner og planer i forkant og få avveid hvor man ønsker å ha en kraftfull innsats og uttak i forhold til sånne mineraler i forkant av når den spesifikke saken oppstår. Derfor så fremmer vi forslaget og håper at fylkestinget blir med på det. Takk. Mildred Røtte, vær så god. Fylkesordfører, regional planstrategi er en viktig sak for fylkestinget. Via fylkesplaner har vi muligheter til å påvirke utviklingen i Nord-Trøndelag. Og denne muligheten må vi benytte for å få en positiv utvikling for fylket vårt. For Venstre er det vesentlig å sette fokus på den sterke økningen i bruken av fossilt drivstoff og brensel, som SV og M er på. På 20% i Nord-Trøndelag de siste 10 årene, og hva slags klimaeffekter det her bidrar til på globalt nivå. Her bør vi, som stort primærnæringsfylke med stor tilgang til fornybar energi, ta ansvar for å redusere våre klimautslipp. Det er det totale utslippene i statlig, fylkeskommunal, kommunal og privat regi som er vår totale påvirkning på de globale klimaeffektene fra Nord-Trøndelag. Vi har mange virkemidler for å redusere utslippene. Elektrifisering av Trønderbanen og Meråkerbanen, som jo blir, er et mulig virkemiddel. Det samme er omlegging av godstransport fra vei over til bane og båt og økt satsing på å redusere bruken av fyringsolje med stimulering til mer flisfyring i Nord-Trøndelag. Men vi kommer ikke utenom at for å få ned utslippene fra transportsektoren i Nord-Trøndelag, må en vesentlig del av forbruket av fossilt drivstoff erstattes med fornybart drivstoff. Her vil omlegging til bruk av biodrivstoff stimuleres. Nord-Trøndelag som skogfylke har store muligheter til å bidra til økt verdiskapning og sysselsetning om vi klarer å få etablert en produksjon av biodrivstoff med bruk av trevirke som råstoff. Men her står vi imidlertid overfor en høne- og egg-situasjon. Ingen satser på produksjon av biodrivstoff uten et marked, og ingen kjøper kjørtøy som er tilpasset 100% biodrivstoffforbruk uten at produksjon og distribusjon er etablert i Nord-Trøndelag. Avgiftsøkninga på fossilt drivstoff er god mulighet til å initiere en slik prosess, og Venstre ønsker at vi skal benytte denne muligheten til å bringe Nord-Trøndelag inn i en ny tid. Takk.